Da starter vi på. Vi har ett forfall i dag. Henrik Herulf fra Høyre ikke her, og Guri Angell Gimse møter i hans sted. Ellers så arbeidsutvalget fulltallig. Det utsendt innkalling og sakliste etter de prosedyrene som vi vant til. Det noen som har kommentarer til innkallingen eller saklista? Ikke det. Da møtet satt, og vi starter med første sak, som godkjenning av protokoll fra arbeidsutvalgets møte 6.1.2017. Protokoll fra arbeidsutvalgets møte 16.1.2017 godkjennes innstilling til vedtak. Det noen som ønsker ordet? Eller kan vi slutte oss til den innstillingen? Det oppfatter jeg at vi gjør. Da den vedtatt. Så vi på leders orientering til arbeidsutvalget. Da har jeg en sak som jeg vil orientere dere opp, og dere har kanskje allerede registrert det. Det har vært medieomtale knyttet til det. Jeg og Tore Sandvik var i møte sammen med prosjektleder med fem ordførere fra kommuner på Nordmøre. Hensikten med det møtet var fra deres side, det var de som hadde bedt om møte. Det var en sondering i forhold til de vedtakene de har gjort i de fem nordmørskommunene, der man ønsker samtaler og forhandlinger med Trøndelag for å berede grunnlaget for en eventuelt søknad om endring av regiontilhørighet eller fylkestilhørighet. Vi har samtaler med dem. De redegjorde for hva det er slags vedtak de har gjort i de ulike kommunene. Og det som var hovedspørsmålet deres til oss, det var jo om vi, når de eventuelt starter et utredningsarbeid, om vi da kan være villige til å være med og bidra til at den eventuelle utredningen blir så god som mulig. Og det ga jo vi signaler om at vi selvfølgelig mener viktig og eller, riktig, og for oss viktig, fordi at en eventuell endring av regiontilhørighet for fem kommuner vil jo selvfølgelig også ha betydning for Trøndelag fylkeskommunes i fremtid. Men de ble også bedt av meg og Tore om å sende en formell henvendelse til fellesnemnda, der de ber om våres deltakelse hvis de kommer dit hen at de bestemmer seg for å sette i gang det her utredningsarbeidet. Så det kommer i så fall til å komme en sak, en forespørsel til oss, sånn at man i fellesskap kan ta stilling til hvordan man forholder seg til det. Ja, det var det jeg tenkte jeg skulle si. Er det noen spørsmål, så er det selvfølgelig mulig å stille det. Ok. Da har dere blitt orientert fra leder. Da neste på programmet prosjektleders orientering. Edding G, vær så god. Takk for det, leder. Har en del ting å orientere om i dag. Sånn at det kommer til å ta litt tid. Starter med en løypemelding, vil jeg kalle det, rundt en ny grafisk profil for Trøndelag fylkeskommune. Det er jobba over tid med en del skisser. Noen er forkastet i prosessen. Men vi har en skisse nå som jeg ønsker å presentere for arbeidsutvalget, som vi jobber med. Og det er på ingen måte sånn at denne er ferdig spikra, men vi jobber langs denne aksen. Og så på et eller annet tidspunkt ut på dette året så vil vi ha en lansering av en ny grafisk profil, men jeg tenker at det kan være absolutt formålstjenlig at arbeidsutvalget er kjent med den linja vi jobber langs. Vi har et eget byrå som har jobbet med dette her, Uredd.
Og det Trine Lise Kristiansen som prosjektleder som vil presentere den grafiske profilen sånn som den foreligger akkurat nå. Så Trine Lise, vær så god. Ja, fin intro, så jeg går bare rett på. Der. Når vi jobber med identitetsdesign, så trenger vi noen grafiske elementer. Og det bærende grafiske elementet i den nye identiteten til fylkeskommunen en stilisering av fylket, slik som det ser ut i dag. Bakgrunnen for selve elementet har vi hentet fra geografi, historie og geologi. Det sånn at vi jobber jo lenge i en innsiktsfase, hvor vi dypdykker i ulike områder i det temaet vi skal raffinere og få en fremstilling av, og vi har sett blant annet på de områdene her. Selve elementet består av myke, ganske runde former. Det symboliserer bevegelse, evighet, samhold, harmoni, og selve denne linjen som rettet oppover nordøst, de hentet fra bergsettinger i fylket vårt, som jeg sikkert fra fryktelig gammelt av, men som har retning nordøst. Det ligger både vatten og innsjøer og gamle fjellformasjoner som heller i den retningen, men ser det veldig godt hvis man ser på en satellitt, fra en satellitt ned på Midt-Norge. Så ligger jo fylket geografisk plassert 45 grader nordøst. Det også hentet inn i den helningen og den linjestrekket som designelementet har. Vi har historisk hentet inn Frostatinget og setene i Frostatinget, og det de små sirklene som med å fylle ut formen av fylket med på å vise frem. Bakgrunnen, når vi har kommet frem til hvordan det skal visualiseres, det har jo liksom ståsted i det gamle, i historisk geologi og geografi. Uttrykket moderne. Uttrykket fremoverlent, det oppleves visuelt som positivt med en stigende linje, sånn som det her. Det bevegelse i det. Vi har valgt å bruke ulike lengder på linjene for å vise frem det her mangfoldet i samholdet. Og det en tetthet i det som gjør at, som jeg skal vise frem senere, at det fungerer bra som en visualisering også som et rent fylkeris. Det fullt mulig å tilføye nye områder. Enten det, uansett hva den retningen det skulle være, så det fullt mulig å endre på. Det kan det være greit å ta med. Jeg skal vise frem litt hvordan det vil være i bruk. Og når jeg nå viser det transparent med et bilde under, så kommer også denne symbolikken frem med åpenhet og det å fylle fylket med innhold. Det ubegrenset muligheter til å legge bilder og innhold bak det nye symbolet. Jeg viser bare fortløpende med ulike bilder, og så må jeg bare si at det her skisser, altså det lånte bilder, bare sånn at vi vet det. Natur. Det går an å fylle det med konsertopplevelser, kultur, idrett, sport. Enda mer idrett og sport. Bare for å gi et sånn liten smakebit av hvordan det kan være. Jeg skal si noe om fonta, for en grafisk profil har jo valgt ut noen fonta, og vi opptatt av funksjon. Det valgt to standard fonta. Veldig fine fonta, Century Gothic og Cambria. Den finnes i alle pakker i Office-pakken, så det her fonta som lett tilgjengelig for alle. I tillegg så har vi valgt ut en font som gratis nedlastbar fra Google, en Oswald. Fungerer kjempebra på digitale flater hvor man har begrenset med plass og har litt strekk da, i fonten. Og så det sånn at den øverste fonten dere ser her, den da i tillegg miljøvennlig. Den har en strek som bittelitt tynnere enn mange andre fonter. Den bruker mindre trykk på print. Så det
reklame. Farger er også viktig I en designmagasin. Og ofte det som blir diskutert, for det mener jo alle noen ting om. Vi har valgt ut, jeg vet ikke helt hvor godt den skjerm, nei, den gjengir ikke fargen noe godt. Så jeg kan fortelle at den øverste fargen en gul farge, som den fargen man kommer frem til når man oversetter gullet I våpenskjoldet. Det her den gul fargen som da kommer frem. Det en gul farge satt sammen med 100% gult og 20% magenta. Så det her gjort etter de heraldiske reglene. Så vi valgte ut samme farge som I våpenskjoldet og Olav Korset. Den fargen som I midten her en blågrønn farge. Symboliserer natur, skog, hav. Harmonisk, samspill, rolig. Mye omsorg, empati I en sånn farge. Bruksområdene vil jo være ganske åpne, men det der som en del av den grafiske profilen. Så har vi med en rolig beige-grå farge, som har mer forankring I det jordnære og det historiske. I tillegg så et utvalg av farger, det som underordnet, de tre hovedfargene. Jeg ser at de ikke viser, så det jo ikke så, det ikke så godt å mene noe om det, men det nøye tenkt gjennom hvordan farger som brukt I det. Og som det sagt, vi jo ikke ferdige med det her, så vi har mange runder helt sikkert å gå med å synes om det her der vi står I dag. Jeg kommer til å vise dem noen eksempler på bruk av profilen, hvordan det kan brukes på for eksempel årsrapporter. Det her vi lager grid eller rutesystem som skal gjøre at det enkelt å bruke profilen for alle som I ettertid skal bruke den. Man bruker optiske regler for hvor det godt å hvile øyet, hvordan leser vi, hvordan beveger øyet seg på siden. Så lager vi en matematisk formel som man tar I bruk på alle maler som skal brukes. Det gjør det enkelt å bruke profilen. Her tre fargevarianter. Det ser veldig bra ut på min skjerm, altså. Det må jeg bare si. Det litt tamt på den store. Brevark. Profilen vist sammen med bildekollasj. Det vi gjør når vi lager en designmanual, at vi beskriver bildetyper som ønskelig å bruke. Det kan være voice of tone, heter det, og det noe med fargevalg, det noe med stemninger, hva en uttrykker. Det vil også komme frem I den grafiske manualen. Her ser dere den stiliserte versjonen av fylket, plassert lett tilgjengelig opp her I høyre hjørne, hvor øyet hviler etter å ha bladd over siden. Når den fremstilles mindre, så blir det som et kart over fylket. Viser bare frem hit. Det her eksempel på hvordan den kan brukes stansa ut I form her på visitkort. Der selve formen laget som et åpent, transparent relief, og dermed så kan du fylle det med det innholdet du vil. Du kan holde det over hvor som helst, og så fyller du det stiliserte elementet med fylkeskommunen. Jeg viser fortløpende andre flater som det kan vises på, bare som eksempler. Arbeidsklær også, selvsagt. Her i rom, det går an å bruke det som dekorelementer. Jeg viser frem hjemmesiden. Det her er så på skissebruk at jeg hopper bare over den, sånn at det ikke blir noen forvekslinger med andre sider som veldig gul. Men her også en oppsummering på hvordan designelementet og fonta ser ut I bruk. Det var den siste sliden jeg har som viser frem profil, men vi har laget en skissefilm som kan være som en fin oppsummering av det vi har sett nå, som jeg skal vise dere. Det viktig å si at den satt sammen med lånte bilder, lånt musikk. Den kan ikke brukes til noe annet enn det jeg viser dere her og nå, men jeg tror at den kan gi en fin oppsummering. Skal vi se her. Så vi håper at vi får det til å fungere.
en introduksjon for den retningen vi jobber langs nå når det gjelder det nye grafiske uttrykket for Trøndelag fylkeskommune. Jeg tror ikke at dette her egner seg for noen form for vedtak hvordan dette skal se ut, men det er selvsagt åpen for innspill, ellers har vi ikke tatt det hit. Tommy Rinnås, vær så god. Ja, takk for en veldig god presentasjon. Først må jeg jo si at konseptet forstår jeg, men konseptet fordrer forklaring. Og dermed så har det for min del ikke gått gjennom syretesten, fordi du skal ikke på en måte forklare et grafisk uttrykk. Et uttrykk skal kun være selvforklarende. Du kan bruke fantasien din kanskje, men jeg synes ikke at det er selvforklarende. Og hvis man googler ordet Trøndelag, så vil man finne ut at navnet Trøndelag betyr opprinnelig Trønders lovområde, Trøndernes hjem. Første ledd er folkenavnet Trønder, som er et gammelt presensparticip av verbet å vokse, med den samme roten som i trives, og også kan oversettes som den sterke, fruktbare. Jeg ville jo gått tilbake til røtteren, da, til etymologien og til opphavet vårt, og ville hatt mer visualisert det genuint opprinnelige. Det der ble mer et sånn morsesignal for meg. Så det min umiddelbare tilbakemelding. Som politiker. Hvor satte redden? Nei, det første som slo meg at når jeg skal komme hjem til Vikten og se at vi en prekk på det der, så... ikke engang bevilget oss en strek. Så kommer det til å bli tøft, det skjønner jeg. Etter jeg kom meg over det da, så synes jeg det var et veldig bra design. Jeg likte veldig godt at dere har tatt det med... tilbake til Frostating er da. Så jeg synes jo det er noe med røtteren som han, Tommy var innom, så jeg ønsker meg til kjenne. Jeg synes det var veldig spennende, så det var veldig positivt. Jeg synes det var veldig positiv presentasjon du hadde. Takk. Elisabeth Pølsen? Jeg er enig at jeg synes det var fascinerende, men det er for meg heller ikke selvforklarende nok, så du hadde en forklaring i starten om hva dere har tenkt, så den vil jeg gjerne ha repetert og på papir en eller annen gang, så at når noen spør meg hva betyr egentlig det der, så har jeg et sånn liten manual jeg kan slå opp, og så kan jeg fortelle det, for jeg kan ikke ta det sånn rett ut fra bildet, men jeg synes at det her er veldig spennende, og det går an å tenke veldig mye spennende rundt det. Så jeg er veldig fornøyd med det der, men som sagt, også få den lille manualen, så er jeg fornøyd. Kirsti Leitrø. Ja, jeg synes det var fascinerende også med historien. Trøndelag er mangfoldig, og fra innland og kyst, og fra storby til distrikt. Det jeg likte veldig godt var fargene. Og herre med det gjennomgående, altså det transparente, at det kan brukes i altså du ser tema under, sånn at det er likt hele konseptet faktisk. Thomas Iver Holheim. Ja, det er jo utfordrende å spørre hva vi mener, men det blir jo veldig subjektivt, så det er på mange måter litt av en liten eksamen du stiller på, men jeg synes det bestod dere på. Jeg synes at det at man velger å ta tak i geografien, og samtidig så synes jeg det historiske elementet som på mange måter er der, det gjorde at det framstår som litt sånn jordnært og ekte, og samtidig så trigger det at det ikke automatisk nettopp ikke skjønner hva det er. Du må tenke og gjøre en refleksjon, at det er litt annerledes, det tror jeg faktisk er et poeng. Og så har jeg egentlig et spørsmål til som gikk på hvordan den grafiske profilen skal på mange måter veie opp imot bruk av fylkesvåpnet, og har dere på mange måter tenkt det, og eventuelt hva er grensesnittet bruken og sånt. Det kan være interessant å høre hva dere har filosofert litt rundt, for det er litt interessant. Det her er jo ikke ferdigstilt, vi er cirka midt i prosessen. Vi har jo tatt med oss fylkesvåpnet hele veien. Og det finnes noen regler der som vi skal forholde oss til. Det er også mulig å se på justeringer, modernisering av det hvis det er ønskelig og ikke problematisk, men når denne designmanualen er ferdigstilt,
så vil det stå beskrevet når skjoldet skal brukes, når designelementet skal brukes, og når ordet fylkeskommunen skal brukes, og hvordan det kan stå opp mot hverandre. Så der vil man få noen alternativer hvor man bruker skjold, fylkeskommunen, skjold over, fylkeskommunen under, og det vil på samme måte, men hvis det griddet med hvordan vi bygger opp ulike sider, så vil det bli ganske strengt med hvordan man kan bruke det. Så der følger vi rett og slett en del regler, og vi sier noe om hvordan det må brukes, og så sier vi noe om hvordan det er ønskelig å bruke det. Så det vil stå beskrevet i designmanualen. Jeg har bare lyst til å tilføre at vi har jo hele tiden hatt med oss, vi har jobbet sammen med visjonsprosjektet i starten, i innsiktsfasen, og vi har hele tiden hatt med oss denne biten med fortid, samtid og fremtid. Så det er også der hvor vi har liksom stått i det historiske, stått i det geografiske, og det er veldig sånn grunnleggende, men samtidig ønsker å få en moderne form da, og en fremoverlent form, og som vi tenker er tidløs. Tore, Først synes jeg det fint, og jeg tror ikke vi kommer til å legge så mye vekt på hvorfor det er elementene, for det er ingen som kommer til å tenke på det og holde på med det i det daglige. Jeg kommer til å stå øverst på et brevark, og ingen av oss, vi sender jo ikke brevark en gang lenger. Men så vi kommer ikke til å reflektere noe over det. Og jeg tror også det er ikke så lurt å legge for mye arbeid i det, for med en gang du begynner på en identitetsdebatt, så er du ute å kjøre. Vi som sitter her, vi kjenner litt sånn storhet av frosta ting, men spør du, går du ut og spør folk, så er det ingen som kommer til å nevne det, så da, du må nærme deg det, og det er historisk bevisste folk. Så hvis du skal ha det, så må du, hvis du skal spille på identitet og gjøre det til et poeng, så tror jeg da må du ha ting som folk kan umiddelbart tenke på. Skal du si det, da er det nesten Rema som har stukket med det også. Det er kjent. Så jeg tenker, derfor tenker jeg at man heller bør konsentrere seg om, jeg skjønner at du må ha en vei frem til noen elementer, men jeg tror det er livsfarlig å bevege seg inn på å definere identitet, med mindre man ønsker debatten. Så må jeg bare si at fylkesmerket, for det er ikke et våpen, det kan ikke tukles med. Det har vi prøvd på før. Og det er heraldiske regler for det. Så det må være som det er. Det ble å tukle med våre, så det... Han Olav har jo sluttet av fylkestinget nå, men... Men det er viktig, det merker jeg, det må vi huske på. Også er det, det må være Olavsmerke, sånn som det skal fremstilles. Så det er en del av... Det er en vedtatt profil etter de heraldiske kravene som stilles til sånne. Ja. Var det noe flere? Da har du fått noen tilbakemeldinger, prosjektleder, på det. Takk for det. Takk for presentasjonen. Vi skal ha en orientering i serien tjenesteområder som vi har ansvar for. Så skal vi ha en orientering om tannhelsetjenesten, og det er fylkestannlege Kari Strand og Inger T. Melø som skal ha den presentasjonen. Mens de gjør seg klar, så tenkte jeg at jeg skulle orientere om en oppfølgingssak med bakgrunn i AU-møtet den 29.11, hvor leder orienterte om henvendelse fra regionen Jämtland, som ønsket et tettere samarbeid, og hvor prosjektleder fikk i oppdrag å følge opp dette her. Det har vi gjort gjennom å ha et eget møte med region Jämtland i slutten av januar, hvor vi møttes i året over fra en lunsj til lunsjsamling, hvor vi møtte bredt fra begge fylkeskommunene og fra region Jämtland. Jeg må nok få tilstå det, leder, at inngangen her var kanskje litt ulik ifra regionen Jämtland og ifra de to fylkeskommunene. Noen i regionen Jämtland har nok sett for seg at vi skulle jobbe med en EGTS-søknad, altså at vi på en måte tok et geografisk område på mellom Trøndelag og Jämtland og innførte egne forskrifter, lover på bestemte områder. Der er ikke vi i tenkingen. Vi ønsker å utvikle dette samarbeidet videre.
innenfor områder som vi ser er formålstjenlige. Folkehelse og det som går inn mot hund er et område som vi skal fortsette å jobbe med. Og det er også spesielt interessant å se selvsagt på den videre utviklingen av både E14 og utviklingen av Trønderbanen, inklusive Meråkerbanen, som vi har absolutt på den politiske dagsordenen nå. Sånn at dette er områder som vi skal jobbe med videre administrativt nå, og så skal det legges fram en rapport når vi har fått jobba mer sammen, disse administrasjonene, til politisk behandling i henholdsvis Region Jämtland og for fellesnemnda. Så det er tidsplanen vår nå, sånn at vi tar en del konkrete områder nå og jobber videre med, sånn at vi er mer over i praktisk arbeid mellom administrasjonen, og så tar vi frem dokumenter til politisk behandling i de respektive organene etter hvert. Ja, da er det tannhelsetjenesten. Kari og Inger, vær så god. Ja, Inger Melø, det er meg. Og Kari Strand, det er meg. Og vi er veldig glad for å få lov til å komme hit og fortelle litt om tannhelsetjenesten i Trøndelag. Før vi legger i vei, så skal vi si litt om status, organisering og utfordringer. Og til slutt litt om muligheter i Trøndelag. Hovedbudskapet vårt, det er at vi er ganske likt organisert, og vi driver på samme, stort sett samme måte i de to fylkene. Og sånn at sammenslåingen, den vil ikke by på noen problemer, heller en glede for oss, egentlig. Og vi skal ikke gjøre større endringer enn det som er nødvendig i forbindelse med denne sammenslåingen som vi gjør nå. Så litt om oppgavene våre. Det er klinisk arbeid, prioriterte grupper og betalende voksne pasienter. Så er det folkehelsearbeid, helsefremmende og forebyggende arbeid i og utenfor klinikk. Så gir vi tilbud om behandling i narkose og lystgass. Vi har også et tilbud, prosjektet heter TOO, og det er tannbehandling til torturutsatte, de som har vært utsatt for overgrep, eller de som har odontofobi, eller altså angst for å gå til tannlege, i samarbeid med kompetansesenteret. Så organiserer vi tannlegevakt, og vi har en praksisplass for studenter fra både Oslo, Trondheim og, nei, Oslo, Bergen og Tromsø. Og vi har startet med praksisnær forskning, og vi har et ansvar for å sørge for tilgjengelighet av spesialistbehandling. Så hvem er vi da? Vi er til sammen ca. 300 ansatte, og der er en av dem, tannpleier Kirsten på Stjørdal. Vi har 52 tannklinikker, 40 av de er fastbemannet, og 12 er biklinikker, eller ambuleringsklinikker, som er betjent deler av året og deler av uken. Og i dag er det da 21 klinikker totalt i Nord-Trøndelag og 31 i Sør-Trøndelag, hvorav 10 i Trondheim. Og her ser vi hvordan de er spredt. De hvite tennene er hovedklinikker, og de blå er ambuleringsklinikker. Så vi er rundt omkring i hele fylket. Og hvordan står det til med klinikkene? Det er gjort mye for å opprettholde en god standard på klinikkene. Og det pågår nå arbeid med å flytte Grong, Rissa og Risvollan tannklinikker til nye lokaler. Og så er det behov for nye lokaler for Malvik og Heimdal tannklinikker.
Og Heimdal Tannklinikk var er egentlig bestemt å kunne være praksisplass for studenter i Tromsø som har en lang praksisperiode. Og samtidig er det behov for et løpende vedlikehold og renovering av både klinikker og utstyr. Ja, skal vi si litt om organiseringen. Vi er som sagt likt organisert. Sør-Trøndelag er indelt i 5 distrikt, Nord-Trøndelag i 3. Det her er de enhetene våre da, som ledes av overtannleger. Og de har i store trekk samme oppgave- og ansvarsområder i de 2 fylkene. Vi ser ikke noe behov for å endre på distriktsindelinger eller klinikkstruktur eller bemanning nå i forbindelse med sammenslåinger. Men vi ser jo at det blir en større organisasjon, ikke minst veldig mye større enn Nord-Trøndelag, så vil det være behov for litt endret oppgave- og ansvarsfordeling mellom ledernivåene i forhold til det som er i dag. Så kan en jo senere se på at det kanskje er naturlig om Selbu og Tydalen hører i lag med Stjørdalen, men det ser vi ikke som viktig i å få ordnet i løpet av det første året. Det skal være én fylkestannlege, men vi ser at det også vil være behov for å ha en assisterende. De 2 såkalte fylkestannlegenes kontor har omtrent like store personellressurser i dag. Og det vil jo være behov for like mye i den sammenslåtte organisasjonen, så vidt vi kan se nå. Dette har vi ikke jobbet mye med ennå. Men så er det sånn da at all unntatt en av de 4 personene på fylkestannlegens kontor i Sør-Trøndelag går av med pensjon før 1.1. i 2018. Det vil jo derfor være behov for å rekruttere til administrasjon og et arbeid som må starte allerede nå i år. Vi mener at den da bør satse på én administrasjon i tannhelsetjenesten, og foreslår at den skal lokaliseres på Steinkjer. Her ser vi fylkeshus på Steinkjer. Mye likheter, men selvfølgelig noen ulikheter og noen utfordringer med denne sammenslåingen, det er det jo tross alt. De største utfordringene som vi ser er knyttet til ulikheter i lønns- og arbeidsvilkår, og det at det er stor forskjell på utgiftsnivået i tannhelsetjenestene i de 2 fylkene. Og det er jo ikke bare tannhelsetjenestene i de 2 fylkene, men altså der også. For å si noe om lønns- og arbeidsvilkår først, da, så har vi jo som mål at det skal tannhelsetjenester skal være en attraktiv arbeidsplass, både for dem som jobber der og for dem vi har behov for å rekruttere i fremtiden. Vilkårene må selvfølgelig tilpasses konkurransesituasjonen på arbeidsmarkedet. Og det med konkurransesituasjonen på arbeidsmarkedet, det har jo vært en stor utfordring for oss, ikke minst når det gjelder tannlegene, der vi konkurrerer med privat praksis som har kunnet tilbytt inntektsmuligheter som er vanskelig for oss å konkurrere med. Men du ser jo nå at denne konkurransesituasjonen den har endret seg en del de siste årene. Vi rekrutterer lettere nå enn vi gjorde for 8-10 år siden i hvert fall. Det har vært en jevn bedring i løpet av de 10 årene. Det er ulikt kostnadsnivå, har jeg sagt, men vi ser det når vi begynner å sammenligne tannlegelønninger, at lønningene i Nord-Trøndelag
De harmoniserer bra med Sør-Trøndelag utenom Trondheim. Så er det jo på grunn av konkurransesituasjonen da, litt lavere lønninger i Trondheim. Den største utfordringen i arbeidet med harmonisering på dette området er ulike intensjonsavtaler. I Sør-Trøndelag er det en bonusavtale som omfatter alle de 200 ansatte, mens det i Nord-Trøndelag er en mulighet for en provisjonsavtale som noen få tannleger har, ca. 10 tannleger nå som har det. Det har vi begynt å se på, og vi har god tro på at vi løser det her også. Litt om kostnadsnivå da, det er noen nøkkeltall fra KOSTRA 2015, det er jo det nyeste vi har sikre tall på nå. Første er netto driftsutgifter per innbygger. Vi har sett opp for Nord-Trøndelag og Sør-Trøndelag og sammenlignet også med landet, gjennomsnitt for landet utenom Oslo. Og der ser vi at Nord-Trøndelag ligger langt over landsgjennomsnittet, men Sør-Trøndelag ligger betydelig under landsgjennomsnittet. Andel netto driftsutgift av fylkeskommunen sitt totale budsjett, det ligger Nord-Trøndelag på landsnivå, men Sør-Trøndelag er under. Når det gjelder det vi kaller dekningsgrad, hvor stor andel av det prioriterte klientellet vi har undersøkt og behandlet, så ligger Sør-Trøndelag akkurat på landsgjennomsnitt, og vi litt under, men det her er ikke store forskjeller. Begge fylkene har betydelig større andel av de voksne som våre pasienter enn landet for øvrig. Det er jo har jo sammenheng med hvor mye privat praksis det er her, selvsagt. Så er det tannlegedekning. Antall innbyggere per tannlegeårsverk. Det viser her at begge fylkene har lavere tannlegetetthet enn landsgjennomsnittet. Sør-Trøndelag er lavest. Der er det 1432 innbyggere per tannlege. Og hvis vi ser på spesialistdekning, tannlegespesialister, så blir det enda større forskjell mot sammenlignet med landet. Det er Nord-Trøndelags dårligste, det er jo en del spesialister i Trondheim. Ja. Vi har jo noen felles utfordringer, og det gjelder vel egentlig tannhelsetjenesten generelt. I offentlig tannhelsetjeneste, det er vi må regne med økte utgifter på grunn av økte forventninger til mer avansert og kostbar behandling. Og spesielt blant vi får en økning av altså flere eldre syke med egne tenner, som krever en kostbar behandling for å få et tannsett å tygge med, og som de klarer å ha i munnen. Altså det å få en hel protese når du er 80 år, det er nesten umulig å tilpasse seg. Da må du få implantatbaserte slik at du ikke dekker hele gammen. Og så har vi usikkerhet når det gjelder tilstrømning av flyktninger. Det er uforutsigbart. Det vi har sett så langt er at de har et stort behandlingsbehov, og at det er tidkrevende behandling fordi det er språkproblemer. Og det er mye de har vært igjennom, sånn at behandlingen tar lengre tid også. Og så er det også en for lav spesialistdekning i Trøndelag, slik at man må bidra til å skaffe flere spesialister. Så har vi en spesiell utfordring, og det er at tannhelsetjenesten er foreslått overført til kommunene fra 1.1.2020. Og dette medfører jo selvfølgelig også da en usikkerhet i funksjonstiden for tannhelseseksjonen i Trøndelag. Men vi har altså valgt å legge det til side.
og tenker på at tannhelsetjenesten skal være i Trøndelag, og jobber ut fra det. Fagmiljøet er sterkt bekymret for overføring til kommunene. Vi har et mål om at vi skal levere tannhelsetjenester, gode tjenester, og at vi skal at innbyggerne i området vårt skal ha mulighet til å ta vare på sine tenner og ha en god tannhelse livet ut. Og det, når man tenker på en mulig overførsel til kommunene, så er det i hvert fall slik at vi har en tannhelsetjeneste som er godt drevet i dag. Vi har god bemanning i områdene, og vi har gode og godt utrustede klinikker. Så de har en start å begynne på. Problemet kommer når bemanning skifter, når noen slutter. Og det gjør de jo. Det er høy turnover, i hvert fall i Sør-Trøndelag, på distriktene. Men vi skal kunne tilby alle typer behandling. Vi skal være blant de mest attraktive arbeidsplassene, har vi sett oss ut. Og vi skal ha godt samarbeid med kommunene, med å bidra sterkt i folkehelsearbeidet. Og vi skal jobbe med forskning. Vi skal bidra til dokumentasjon på alt vi gjør. Ja. Det var litt rart, var litt ja. Nei, det var fint. Ok. Jeg er ferdig. Vi har nå fått til høring en ny nasjonal retningslinjer for behandling av barn og ungdom. Og den er vi veldig glad for kommer. Og den er veldig viktig, og den vil være styrende i forhold til tilbudet til den største pasientgruppen vår, som er barn og ungdom. Og som er så viktig, for de kommer til verden og etter hvert får en mye tannhelse, og den er det viktig å ta vare på. Og det vi gjør i tannhelsetjenesten, de vurderingene vi gjør, de blir av veldig stor betydning for hvordan utvikling av tannhelsetjenesten til hvert enkelt individ blir i voksen alder. Så vi er veldig glad for den, og den er ganske konkret også. Og jeg tror det er også viktig, hvis man nå får en kommunal overtakelse, at man har noe så sterkt som retningslinjer å måtte forholde seg til. Så har vi en situasjon. Vi har stort sett det samme tilbudet, men det er på ett punkt vi er ulike i de to fylkene, og det er tilbudet til pasienter innenfor psykiatrien. Tidligere var de inkludert i lov om tannhelsetjeneste. Så skjedde det en endring i behandlingsopplegget i helsetjenesten, som gjorde at de var ikke innlagt i institusjon i 3 måneder eller mer, i kort tid i institusjon, og så poliklinikk. Og dermed er de i lovteksten ute av lov om tannhelsetjeneste. Nord-Trøndelag har fulgt lovteksten. I Sør-Trøndelag må jeg bare si at jeg har tenkt intensjonen i loven, og vi har gitt dem et tilbud. Den nye loven som skal behandles nå i vår, den innskrenker retten til de psykiatriske pasientene. Det vil si noen av dem vil få via Helfo, men med egenandeler. Men i og med at nå gjennom mange år så har de pasientene hatt et tilbud i Sør-Trøndelag, så det må gjøres et politisk vedtak i forhold til den pasientgruppen. Det andre er jo at vi har ansvar for at spesialisttjenester er tilgjengelig. Og det skal Kari si litt mer om nå. Kompetansesenteret. Ja, og skal vi se, nå gikk det veldig fort fremover her, tror jeg. Ja.
det ansvaret for at spesialisttannhelsetjenester også er tilgjengelig, det løser vi i stor grad ved hjelp av kompetansesenteret. Tannhelsetjenestens kompetansesenter for Midt-Norge som ligger her i Trondheim. Det er 6 kompetansesentre i landet, og deres viktigste oppgaver er forskning, utdanning av spesialisttannleger, og det er tannbehandling av pasienter som har behov for spesialistbehandling, og ikke minst dem som har behov for en vurdering av flere typer spesialister. Og så har kompetansesentrene en viktig oppgave med råd og veiledning av resten av tannhelsetjenesten. Du får finne fram neste bilde til meg. Kompetansesenteret her i Trondheim da, er nå et samarbeid mellom de to trøndelagsfylkeskommunene og Møre og Romsdal. Det heter et IKS. Og den selskapsavtalen må det gjøres noe med i denne sammenhengen. Da. Sannsynligvis vil det bli en ny selskapsavtale mellom Trøndelag og Møre og Romsdal. Så det er jo en sak som kjem til politikerne etter hvert. Jeg har lyst til å si om kompetansesenteret at vi har hatt problemer med å rekruttere spesialister. Det faller på plass etter hvert, men forskning har vi kommet veldig langt med. Veldig mye forskning som foregår, og veldig mye i samarbeid med tannhelsetjenester ut. Og nå skal tannhelsetjenester i Nord-Trøndelag nå da, delta aktivt med innsamling av data i forbindelse med HUNT 4. Da skal vi bemanne feltstasjoner i de byene der det blir. Flere tannhelseprosjekt i forbindelse med HUNT 4. Og det er mye takket være kompetansesenteret. Det hadde jeg sagt. Vi samarbeider allerede nå. Vi har på gang noen felles innkjøpsavtaler, og vi utarbeider en del rutiner som deler av kvalitetssystemet vårt i fellesskap. Altså utviklingsarbeid gjør vi jo i lag heretter. Og vi har hatt en del felles ledermøter. Og mye foregår på, om ikke på Værnes, i hvert fall på Stjørdal da. Vi synes det passer med et fly der. Vi fikk beskjed om å snakke om utfordringene, men vi må jo nevne at vi ser store muligheter med det her også. Det at et større fagmiljø gir oss muligheter til å gi et bedre tilbud til befolkningen. Blant annet får vi bedre muligheter til kompetanseutvikling innen organisasjonen. En større organisasjon gir litt større fleksibilitet og gir oss bedre muligheter til å håndtere ulikheter i driftsforhold. Og med det mener jeg forskjeller på by og distrikt. Og hvis det er problematisk med bemanning på et sted, så har vi ganske stor fleksibilitet med en stor organisasjon. Både økonomisk og bemanningsmessig. Og så synes vi at det har vært veldig hyggelig å begynne å samarbeide, så det angrer vi nesten på at vi ikke har gjort mer av før. Ja. Vi har det fint. Ja. Takk for oppmerksomheten. Ja. Tar vi gjerne det. Skal vi se, Hanne? Ja. Nei, tannhelsetjenesten, det er jo litt spesielt, for det er jo et av de områdene hvor befolkningen faktisk møter fylkeskommunen jevnlig.
Men så det et område som vi som politikere ikke borti så ofte, i hvert fall har ikke vært sånn i Sør-Trøndelag, at vi har hatt veldig mye politiske saker om, om tannhelse. Jeg jo leder i en komité som heter Komité for opplæring og tannhelse, og veldig ofte når jeg ute og besøker videregående skoler, så starter de møtet med å se på meg og si opplæring, men tannhelse, hvor er sammenhengen det der? Og det spurte de for så vidt om i forrige periode, og når det var kulturkomiteen som hadde tannhelse, så det har liksom blitt flyttet litt rundt. Men det er et veldig viktig område, som sagt, fordi at det er store deler av befolkningen møter fylkeskommunen jevnlig gjennom tannhelsetjenesten. Og da er det viktig at vi leverer godt. Så jeg lurer på, det ene er investeringsbehovet. Dere sa noe om at det er behov for løpende oppdatering og vedlikehold, og at det er noen klinikker som trenger nye lokaler, og noen skal flytte og sånn. Men jeg mener også, jeg rindrer for en del år tilbake, at det var en utfordring at de her stolene med tilhørende utstyr og sånn var utdatert på flere av klinikkene våre. Har man fått løfta det opp nå på et ganske anstendig nivå, sånn at det er mer oppdatering over likehold som er behovet, og ikke at man har et etterslepp? Og så lurer jeg på det med rekruttering, for vi er jo veldig avhengige av å ha dyktige fagfolk både på tannlegesiden, men også tannpleiere. Dere sa en del om det, men hvordan ser man behovet for rekruttering fremover? Hvordan er alderssammensetningen blant de ansatte i tjenesten, sånn at vi står foran et stort behov, eller er det mer sånn jevn utskifting? Jeg var faktisk på klinikken vår i Selbu i forrige uke, og de var inne på det som dere sa her nå, at det har skjedd noe med muligheten for rekruttering. De var godt fornøyd og fått tak i mye dyktige fagfolk, men det er interessant også å høre noe om hvordan man ser på det fremover. Så sa dere noe om spesialister, at det har vært en utfordring på kompetansesenteret. Hvilken betydning har det? Hvordan løsninger ser man på det fremover? Hva kan vi gjøre for å gjøre noe med det? Takk. Ja. Jeg kan si litt om Trøndelag, kanskje, siden du er fra Trøndelag. Når det gjelder tannleger, så er det en betydelig bedre rekrutteringssituasjon. Og vi har også gjennom de siste årene klart å beholde de unge vi har rekruttert. Sånn at den der voldsomme, altså mange helt unge, de blir eldre, så vi fyller opp litt på midten. Og vi har heldigvis ikke hatt det slik at alle, altså det er veldig få tannleger som har gått av ved 62, og noen har gått av ved 65, men de har blitt lenger, sånn at den avgangen har ikke vært sånn at mange har gått av samtidig. Men det vi sliter litt med er at vi har de, eller det er jo det beste som kan skje da, men at de skal ha babyer, og de skal ha en, og de skal ha to, og det er inntrykk at de skal ha tre, og kanskje fire, og det betyr at de er mye borte, og det er ikke så lett å få. Så vi har vakante stillinger hele tiden, og jeg tror nå har vi hatt 10 vikariater, og da er det vikariater får vi på en måte tilsatt sånn i august, for da er de nyutdannet ferdig. Sånn at de som går ut i permisjon i november, desember og sånn, da blir det stående tomt en god stund. Så det er liksom situasjonen nå. Når det er vakanser, så er det mest vikariater. Men det er tyngre å rekruttere til litt utenfor Trondheim, og spesielt Fosen. Så var det investeringsbehov. Altså vi har i Sør-Trøndelag, så har vi byttet ut mye, mye utstyr, og vi har jo hatt da vi fikk et lån hvor vi kjøpte en god del utstyr, og så hadde vi, for en del år siden så gikk vi jo et veldig stort underskudd, men det betalte vi tilbake fortere enn vi hadde forventet, og det bygde seg opp et mindre forbruk. Og det har vi nå i 2016 brukt til å etablere en helt ny klinikk på Ranheim, og utstyre nye lokaler i Selbu,
Men vi har også fått inn en god del unge, da, så det kommer jeg jo tilbake til, hvordan resultatet, vi har jo brukt opp det nå. Så nå vil det, har nok vi et investeringsbehov i forhold til de, der hvor vi er nødt til å få noen nye lokaler og ny innredning. Nå husker jeg ikke helt om det var noe mer du... Det var noen spesialister. Spesialister, ja. Det... Har du så noen mulige løsninger på det? Ja... Ja, vi ser jo det at vi stort sett så må vi bidra til at lokale tannleger tar spesialistutdanning for at vi skal kunne sikre utdanning. Kan du ikke si hva en spesialist er? En spesialist er for eksempel en tannreguleringstannlege, en hevortoped, og så er det kirurger, så er det noen som jobber spesielt med kroner og broer. Så er det noen som jobber spesielt med røntgen, så er det spesialister på barnetannpleie. Og tannkjøttsykdommer. Ja. Ja. Og inni sånn rotfyllings. Ja, rotfyllings. Ja. Ja, for all del. Tre år. Det er fordi at vi skal sørge for at er spesialister tilgjengelig i regionen, for de er vel privat? Altså, vi har... Vi har så å si ingen ansatte spesialister her i Trøndelag, men det er noen fylkeskommuner som har ansatte spesialister. Men det er greit, altså fylkeskommunen har oppfylt sitt ansvar dersom det er tilgjengelig, selv om de er privatpraktiserende, ja. Jeg har ikke en svogel min, det er bare onotist. Ja. Men, godt jobba. men vi ønsker å få dem til kompetansesenteret, om ikke i fulle stillinger, så, og det burde jo være interessant for dem. For der er de, jobber de mye mer tverrfaglig og med forskning. Så egentlig burde det være interessant, men vi ser jo det at pengepungen teller mer, altså. Og så er det noen spesialister det er behov for utenom Trondheim også, og det mest nærliggende eksempelet der er jo kjeveortopedene. For tannleger som folk besøker en gang i måneden, det er ganske viktig at ikke reiseavstanden blir for stor. Og der har vi noen utfordringer som kommer veldig fort i Nord-Trøndelag nå. Vi har hatt god spesialistdekning, men... De er langt opp i 60-årene de fleste. Og måten å gjøre det på er å tilby stipend og mot bindingstid til dem som kvalifiserer seg for å tas opp til spesialistutdanning. Ellers er jo Nord-Trøndelag, rekrutteringssituasjonen er jo likens i Nord-Trøndelag. Vi har ikke veldig mange søkere, men vi har mange nok. Vi trenger ikke mer enn en god søker for så vidt til hver stilling hvis den tar det. Vi har også fått ansatt vikarer i det siste. Men som Inger sier, så blir det jo bestandig noen vakanser i forbindelse med de permisjonene som det også har vært veldig mye av hos oss. Stort sett... Vi har unngikk å få et generasjonsskifte som skjedde på noen få år. Det har strekt seg ut, og vi har ganske bra spredning i alder på tannlegene nå. Det har kanskje vært like så vanskelig egentlig å rekruttere tannpleiere de siste årene. Klinikker vi holder på å bygge, eller å... innrede nye lokaler til tannklinikk i Grong. Og når vi har gjort det, så har vi ingen store prosjekt som venter faktisk i Nord-Trøndelag. Vi har bygd mange nye klinikker og pusset opp mange i løpet av de 10 siste årene. Så ingenting sånn stor prosjekt på gang, men det vil jo være et løpende behov. De som var nye for 10 år siden er snart ikke så nye lenger. Og utstyr, det er sånn behov for løpende oppdatering. Vi har fått skiftet ut mye i løpet av de siste årene. Ok. Tore Sundvik, neste. Ja, jeg lurer på om dere kan si litt mer om, vil du si det sånn, veldig bra, artig at dere er offensiv,
og ja. Jeg er grunnen til at det litt politisk oppmerksomhet om tannhelsetjenesten her at det har gått bra. Ja. Så det er lettere å bry seg med de tingene der det større økonomiske utfordringer, eller at tjenestene ikke leveres. Men dere har jo havnet i en ulykksalig situasjon, da. Tanken på at vi i Trøndelag som nå samler oss og har store utfordringer skal investere tungt i en sektor som staten skal ta over eller kommunen skal ta over gjør jo at det blir jo krevende å politisk prioritere det i hvert fall på investeringssiden, så sånn sett så er det betryggende at det ikke er tunge investeringer som man er avhengig av men jeg kan ikke si altså, for jeg har ikke følt til det siste så dere vet sikkert mer om det. Hvordan ligger det nå? Oppi mitt hode så greier ikke jeg å forestille meg at det dere nå har beskrevet skal være mulig å ta over for kommunene. Bortsett fra Trondheims kommune så ser jeg at det ikke kan være nubbesjans å se for seg at for eksempel skal du ta ansvar for de spesialistene som dere har snakket om. Det krever det nok for en fylkeskommune og nå skal hver kommune gjøre det. Hvordan ligger dere i tannlegereformen an? Så blir det noe av, eller hvor ligger det i løpet? Hvordan de faglige innspillene? For det jo, og det her gjelder jo hele landet, men litt i større grad til oss som skal en prosess der vi både skal samle, men samtidig også gi det fra oss. Ikke forstår, så foregår det jo i Stortinget nå da. Stortinget kommer jo til å få framlagt forslag før påsk. Da det gjelder både kommunestrukturen og regionstrukturen og det her forslaget om tannhelsetjenester sin plassering. Og det er jo jobba, vi hadde jo til høring her, det hadde jo arbeidsutvalget var det vel også, forslag til en ny lov om kommunale helse- og omsorgstjenester der tannhelsetjenester var skrevet inn. Arbeidsutvalget her sa jo tydelig fra hva dere mente om det, og det samme sa jo de fleste fylkeskommunene og de fleste høringsinstansene. Det var jo noen kommuner som så grå for å overta tannhelsetjenester, og at Trondheim kan klare det kan de selvfølgelig. Så spørs det da hvor mye hensyn det er tatt til de høringsuttalelsene. Altså, vi synes jo det er kjempespennende nå. Men den meldingen er bare at den kommer til påske. Ja, det er vel. I mars, kan du vel si. Men er det, for det rykter om at den er tatt over av Helse- og omsorgsdepartementet, at det ikke, eller det Helsedepartementet, at det ikke lenger ligger kvar ned? Sanner har jo henvist til Helse- og omsorgsdepartementet når det har vært spørsmål om tannhelsetjenester. Det har vi jo hørt. Men de sikrer, de skal vel ha et flertall i Stortinget før de legger frem den. Før de legger frem den meldingen. Eller det forslaget. Ja, så vi kommer så vidt inn på dette her i en bolk etterpå også, som vi skal orientere om møte med KND som vi hadde i går. Ja. Men jeg kan jo bare nevne kort at det er gjort to utredninger. Den ene er gjort av Deloitte for Sør-Trøndelag. Hvor man foreslår da interkommunale samarbeid for å takle det utenfor Trondheim. Det andre er gjort nå nylig i Hedmark, og de har nok sett mer på økonomien, og de sier også, jeg fikk bare så vidt skummet gjennom den, ja. Men at den 15-17 millioner mer, pluss mer administrasjon gjennom interkommunale samarbeid. Så egentlig mindre til operativ tjeneste. Jeg ser det jo sagt at den skal overføres til større og mer robuste kommuner. Så spørs det jo hvordan den vurderingen er da. Det blir spennende å se. Jeg har noen til på spørsmålsrunden her. Jeg håper vi holder oss til det, at det blir litt sånne spørsmål, at vi ikke tar noen sånn debatt om de helt store spørsmålene her nå. Elisabeth Følesen, vær så god. Ja, derfor så må jeg jo til takk for at en opp,
optimistisk og offensiv gjennomgang. Jeg synes at det er artig å høre at det går bra med tannhelsetjenesten i begge trøndelagsfylkene. Og så må jeg jo si at jeg ønsker jo veldig at det beholdes i fylket. Og i Venstre, så er det Venstres programforslag går nå tilbake på at du skal gå til kommunene, men foreslår igjen at det er fylkene som har tannhelsetjenesten. Og jeg synes også at, eller jeg håper også at det med kompetansesenteret, som jeg egentlig også synes er helt fantastisk hva dere har fått det her, at den nye avtalen da, som da må gjøres, at det egentlig er plankekjøring, at med Trøndelag og med Romsdal, at det ikke blir noe problematisk. Så det som står igjen som problematisk for meg, det er jo behandlingen av psykiatripasientene, som jeg egentlig synes ikke er noe løfterikt det dere sier der, for det er jo sånn som trenger den tjenesten mer eller mindre automatisk, og hvis at det blir problematisk, så har dere noen forslag for hvordan det kan gjøres, eller må det gjøres politisk? Det forslaget i den nye lov om helsetjenester, som tannhelsetjenesteloven nå er innlemmet i, da, så er det egentlig veldig begrenset. Det er, der står det sykepleie i hjemmet, ja. Og det får jo ikke de psykiatriske, de går i poliklinikk. Og de ligger ikke inne i institusjonen i mange måneder lenger. For den loven beskriver jo å avgrense og sier helt tydelig at hvis noen har vært i tvil, så skal man ikke være det lenger. Vi har jo i vårt svar, som dere har hørt da, nevnt problemstillingen. Men jeg ser jo også Rådet for psykisk helse, når jeg kikket på høringene, så har det gått forbi dem altså. Så det når jeg bare leste litt skummet gjennom. Men det er helt klart en gruppe som burde hatt rettigheter. Ja, de vil kunne få, mange av dem vil kunne få det gjennom HELFO, altså dette med evne til egenomsorg. Folketrygden. Ja, folketrygden. Men da må de fleste betale noen egenandeler. Og det andre er jo at rusmisbrukere blir foreslått innlemmet som en fri gruppe, eller i hvert fall en gruppe som kommer i loven, da. Og en del av psykiatrien er jo også rusmisbrukere, men det er jo mange som ikke er det. Ok, da tror jeg vi går videre. Tommy Renås, og så har jeg Marbert Lagesen til slutt. Tre spørsmål. Tannlegedekning. Altså det var jo, per tannlege så var det 16.000 nordtrøndere, et eller annet. Mens landsnittet var 12.000. Spesialister, ok. Men kostnaden per tannlege i Nord-Trøndelag er 602 kroner, mens i Sør-Trøndelag så er det 371 kroner per tannlegebehandling, mens landsnittet er 435. Hvordan det står i prosjektleders forarbeid her, skulle du si, i forhold til kostnaden per tannlegebehandling i nord, kontra? Nei, det må være per pasient. Ja, per pasient, eller så hadde jo de tallene vi oppgavet utgifter per innbygger. Da sier vi per innbygger. 602. Ja. Første gang, siste gang. Den er dobbelt så høy da, Nord-Trøndelag, cirka. Ja. Som i sør. Ja. Hvordan ser dere på det nå, når vi skal bli et fylke? Det andre er på forebygging. For jeg ser jo i denne tannhelseloven at fylkeskommunen skal fremme tannhelse i befolkningen, og ved sin tannhelsetjeneste sørge for nødvendig forebyggelse og behandling. Hvordan jobber man med forebygging i nord og sør og noe i nye Trøndelag? Jeg ser blant annet at Hedmark nok nevnt, de har jo lyktes, følger seg selv i alle fall, med satsninger på forebygging og arbeid. Og det siste er jo, de her 52 tannklinikkene, er det samme pris, samme hvor du går hen i Trøndelag og kjøper en tannhelsetjeneste, er det samme pris, eller varierer det? I dag varierer det mellom nord og sør. Ja. For fylkeskommunene fastsetter selv sine priser. Ja. Og ikke i fylkestinget. Nei. Men det blir jo en del av budsjettbehandlingen, egentlig da. Vi beregner jo våre takster for at de skal dekke utgiftene, og det er vi jo
veldig tydelig pålagt nå med den ESA-saken som var. Så nå gjør vi jo rede for at vi har takst i regnskapene hvert år, gjør vi rede for at vi har takster som dekker utgiftene med å levere tjenestene og gir et lite overskudd. Takstene i Nord-Trøndelag ligger litt over takstene i Sør-Trøndelag nå. Og det reflekterer jo at det er litt dyrere å drive i Nord-Trøndelag. Men blir det lik pris da i det nye fylket? Ja, vi tror kanskje det bør være det, men det kan jo bli en sak som vi også må ha opp til politisk behandling i forbindelse med budsjett, tenker vi. Men altså, vi ser det helt klart som en utfordring, de ulike kostnadsnivåene. Ja, og det... For å si det, det reflekterer jo også at Trondheim ligger inne i disse tallene. Ja. Ikke sant? Og vi må aldri glemme det at Trondheim er på en måte utgjør veldig ofte forskjellen mellom Nord- og Sør-Trøndelag når det gjelder mange økonomiske størrelser. Distriktet i Sør-Trøndelag og Nord-Trøndelag kan sammenlignes, men Trondheim er på en måte noe eget. Og forebygging. Så er vi best på tannhelse i Norge? Nei, vi ligger ganske høyt oppe. Jeg så vi lå som nummer tre, i hvert fall i Sør-Trøndelag, en oversikt jeg så nå. Men vi driver jo både utadrettet og individuell. Vi er jo i den lykkelige situasjonen at vi møter folket. Og vi møter ikke bare det barnet vi behandler, men vi møter mor, vi møter far, vi møter bestemor i varierende grad. Og vi i Sør-Trøndelag har jo hatt en opplæring, to dagers praktisk opplæring av alle ansatte her over en toårsperiode i motiverende samtaler, sånn at man skal gjøre dette på en god måte da. Den er veldig viktig, det har vi fått dokumentert i røykeslutt, den kontakten mellom en lege og en pasient, altså hvis den blir en god kommunikasjon, så er den betydning for hva du gjør. Dessuten så har vi jo mye, er vi i mange andre arenaer også. Da tror jeg vi må begynne å komme til enden, Maj-Britt Loggesen siste, og så må vi videre. Ja, leder, jeg trekker meg fordi at lederen av Fellesnemnda var tydelig på det at man ikke ønsker de store ordentlige diskusjonene. Så jeg kommenterer ikke noe mer. Men bare for å se litt lall, så er det dette her med at tannhelse skal til kommunene. Det skjer jo store endringer der nå, og holdningene begynner å endre seg også drastisk når det gjelder de politiske partiene. Og det handler jo nettopp mer med økonomi, det handler mer med fagmiljø, og det handler om at kommunene er for små. Så jeg tror ikke vi skal være noe redd for å ta det inn. Nei, vi skal få anledning til å diskutere tannhelsetjenesten senere. Jeg forholder meg til at dette her er prosjektleders orientering, og på den måten ikke oppfatter at du har lagt opp til at vi skal ha noen stor diskusjon, men at vi er kjent med hvordan status for tannhelsetjenesten er de to fylkene, og hvordan det ser ut når vi nå skal samle det, og så må vi ta fatt i de litt større diskusjonene når det blir aktuelt. Det er korrekt, leder, og det kommer også da saker på dette området fortløpende, selvsagt, til behandling til både arbeidsutvalg og fellesnemnd, når den tid kommer. Da skal jeg kort, leder, avslutte med to saker. For det første så orienterte vi arbeidsutvalget om at fra prosjektet sin side hadde gjort en henvendelse til kommunal- og moderniseringsdepartementet administrativt og ba om et møte for å følge opp den søknaden som når det gjelder nye oppgaver som ble behandlet i begge fylkesting, og hvor også fellesnemnda gjorde et vedtak i forhold til kulturområdet i møte i juni i fjor. Dette møtet hadde vi i går med kommunal- og moderniseringsdepartementet administrativt. Et møte som vi kom ut ifra, som vi hadde forventet. Det vil si at vi tok opp en del områder som vi var spesielt opptatt av, at vi skulle få pilot eller forsøk på fra 1.1.2018. Det være seg innenfor folkehelse, innenfor Riksantikvarens områder, Norsk Kulturråd, innenfor samferdselsområdet, innenfor havrommet og også innenfor utdanningsområdet.
Det departementet sier er at, og det visste vi jo, dette er dårlig timing i forhold til regjeringens arbeid med stortingsproposisjonen nå, som legges frem om den nye regionstrukturen. Den legges frem, sier departementet, før påske. Den vil også omhandle og drøfte de oppgavene som Stortinget var innom i sin behandling for å avklare hvordan regjeringen ser på det innspillet som kom ifra Stortinget. Nå vil regjeringen selvsagt forholde seg til stortingsvedtakene, men det er ikke til å underslå at det var noen formuleringer der som kunne oppfattes på ulike måter, for eksempel dette med sams veiadministrasjon. Det de sier er at det kommer nok oppgaver til oss nå, og da tenker jeg på regionene fra 1.1.2020, når det gjelder områdene til Riksantikvaren, som var en av de få områdene som var positive. Det kommer noe innenfor kulturområdet. Det blir avklart, tror vi, som vi var inne på nå, dette med tannhelsetjenesten, og det vil bli avklart dette med sams veiadministrasjon. Det tror vi kommer i denne stortingsproposisjonen og gjennom behandlingen i Stortinget. Så vet vi at Stortinget vedtok at det skulle nedsettes et ekspertutvalg for inneværende år, som skulle se på de fremtidige oppgavene til de nye regionene. Og at dette var et utvalg som skulle arbeide nå videre i 2017 og i 2018, før det ble lagt frem en ny melding til Stortinget og en avsluttende stortingsproposisjon. Da er det selvsagt viktig i denne sammenhengen hvilket mandat dette ekspertutvalget får, og ikke minst sammensetningen av ekspertutvalget, og i hvert fall det som kommer først. Altså mandatet vil jo nok bli gjenstand for en behandling i Stortinget gjennom behandlingen nå av denne stortingsproposisjonen som legges frem. Ifra prosjektet sin side så er det jobbet spesielt med en søknad og et toårig prosjekt som går på en helhetlig havbruksforvaltning. Dette er et samarbeid som vi har hatt med Sjømat Norge, og hvor også Mattilsynet har vært inne. Dette er en videreføring av den forvaltningen vi har hatt i Trøndelag innenfor dette området, og som vi ønsker å raffinere enda mer og få inn som en del av et forsøk nå over en toårsperiode fra 1.1.2018. Dette prosjektet er det jobbet såpass mye med at det er sendt over til Næringsdepartementet og Nærings- og Fiskeridepartementet til videre behandling. Hvordan dette går nå opp i den prosessen som regjeringen og Stortinget er inne i, det er vi litt usikre på, men det har vært veldig verdifullt for oss hvis vi har fått gjennom dette som en pilot. Videre så mener vi også at det er all grunn til å følge opp dette med integreringsarbeidet, den bestillingen på en måte som Stortinget gjorde gjennom behandlingen av stortingsmelding 22. Hvor Stortinget spesielt pekt på fylkeskommunene, de nye regionenes mulighet til å ta et mer helhetlig ansvar her for å ta integreringsarbeidet inn i nye spor når det gjelder kompetanseutdanning. Så her mener vi at det fortsatt kan gjøres en god jobb. Men det som er konklusjonen, leder, er vel at departementet sier til oss, vent og se. Det kommer avklaringer nå i stortingsproposisjonen. Det kommer ikke til å skje at vi får piloter forsøk nå som medfører forskrift lovendringer fra 1.1.2018. Men vi fortsetter å jobbe langs
denne aksen med havbruksforvaltningen, fremtidig helhetlig havbruksforvaltning, og vi kommer til å jobbe videre med integreringssporet. Så får vi se nå da om vi gjør noe andre grep etter at Stortinget har satt sikt i forhold til stortingsproposisjonen. Ok. Spørsmål, Maj-Britt Lagesen og så Tommy Reinås etterpå. Ja, det er bare et kort spørsmål i forhold til hvor i prosessen står man nå med tanke på det med utflytting av oppgaver fra Kulturrådet. Det er jo ikke de store oppgavene som man har foreslått, men samtidig så er de jo symbolisk veldig viktig for region, Trøndelag, kulturregion og Trondheim. Vet du noe om det? Det de sier er at det kommer oppgaver på kulturområdet. De var ikke mer spesifikke enn det. Så det er ansvarsfordelingen mellom stat og fylkene skulle komme i avklaring på? Ja. Okay. Tommy Reinås, spørsmål. Ja, litt spesielt. Nei, litt interessert. Jeg vet det, altså, vi jobber jo nå med fylkesplanarbeidet. Vi har jo fått, ja, det er en egen sak som kommer. Og da er det klart det her med økologisk bærekraft i tillegg til økonomisk selvfølgelig og sosial-kulturell er jo viktig at balanseres opp. Spørsmålet er jo i forhold til den piloten som går på havbruk, sjøbruk, havrommet, om den også har det her med økologisk bærekraft i seg. Jeg kan ikke huske på at vi har behandlet den piloten politisk. Så jeg er veldig spent på om den er det lukket anlegg eller er det åpnet anlegg fra Miljøpartiet sin side da. Og da, det bør jo kanskje avstemmes politisk også, hvis den bare er økologisk bærekraftig og ikke økologisk. Vi har nok ikke kommet så langt enda at det er grunn for å legge frem denne til en politisk behandling. Vi driver fortsatt å sjekke ut her hva er det som er mulig, hvor langt kan vi gå. Det er fem hovedtrekk i det prosjektet her som er beskrevet så langt. Det er delegering av myndighet fra sektormyndighet, altså Mattilsyn, Fylkesmann, Kystverk. Det er utvida regional myndighet innenfor akvakulturloven. Det er forenkling og saksbehandling når det gjelder mindre arealjusteringer. Det er statlig tilsyn, effektivisering av det. Og til slutt så er det utarbeidelse av regionalt sjøkart for vekst i havbruksnæringen. Det er inngangene. Så hadde vi håpet at vi skulle komme i en dialog med Nærings- og fiskeridepartementet rundt å raffinere dette opp mer, og når vi har forhåpentligvis har fått den runden, så kan vi komme med en sak til politisk behandling. Ok. Så det er litt prematurt ennå å ta det her, tror jeg. Og i hvert fall før vi ser litt hvordan stortingsmeldingen eller stortingsproposisjonen nå går. Ja. Ok, takk. Var du da ferdig med det du ønsker å orientere arbeidsutvalget om, eller hadde du... Skal bare si en ting, leder, at vi er på tidsplan når det gjelder fremdriften av organiseringen. Det vil si at prosjektrapportene fra de ulike arbeidsgruppene er levert på tid. Vi utarbeider et nytt drøftingsdokument nå til de tillitsvalgte og skal drøfte neste nivå på organiseringen 1. mars. Og dette dokumentet vil bli omdelt til arbeidsutvalget og orientert spesielt om det den i avmøte 6. og 7. mars. Takk. Ja. Takk skal du ha. Da er vi ferdig med en runde med orienteringen fra prosjektleder, og det er jo innstilling til vedtak her med at man tar informasjon som vi har fått til orientering. Jeg regner med at vi synes at det er greit. Da er vi ferdige med den saken, og så er det store spørsmålet om det er behov for en liten benstrekk. Vi har suttet i noen halv time snart nå, så hvis vi tar en liten tissepause til 10:30, møtet er hevet.
Ok, da setter vi møtet igjen, alle har kommet seg på plass. Da går vi løs på neste sak, som er høring, organisering og styring av spesialisthelsetjenesten, NOU 2016, nummer 25-2016, Kvinnslandsutvalget. Og der har vi en innstilling fra prosjektleder i to punkt. Jeg åpner for debatt. Ordet fritt, vær så god, Torgeir Strøm. Ja, det som er helt sikkert er at dagens sykehusorganisering holder på å få dårligere og dårligere tillit blant folk flest. Og at det er utrolig mye negativt rundt mange av sykehusene våre, spesielt ute i distriktene. Og det betyr at vi må ha en ny organisering. Og fra SVs side så har vi sendt over et forslag på det at fellesnemndas arbeidsutvalg mener at offentlige sykehus bør overføre oss til nye regioner og komme inn under folkevalgt styring. Vi tror det er helt nødvendig for å øke tilliten til sykehusene og for å bidra til å opprettholde sykehusene rundt omkring i distriktene. Bare frem et eget distrikt, da, der nærmest sykehuset Namsos sykehus, så er det jo nesten annenhver vekka det kommer innspill rundt det her med at den skal omorganisere, og kommer forslag på å ta vekk områder fra sykehuset, og det her kan vi ikke leve med. Vi er nødt til å gjøre noe rundt det her med organiseringen av sykehusene. Takk. Ja, takk, Torgeir. Da er det Karin Bjørkhaug, og så neste på lista Elisabeth Paulsen. Så har jeg Tommy Reinås og Gunn Iversen Stokke. Maj-Britt Lagesen etter det. Vær så god, Karin Bjørkhaug. Takk for det, leder. Jeg tenker at det er viktig å ha pasienten i fokus. At man er opptatt av det her med kompetanse og kvalitativt gode løsninger når det gjelder sykehus. I denne sammenhengen så tenker jeg at vi er et forholdsvis lite land. På noen områder så er det viktig at kompetansen er til stede, og det er så viktig at vi kan akseptere at den ikke finnes på alle steder i landet. Men at det er viktig og det er akseptabelt og at vi reiser langt når det ikke haster for å få kvalitativt god behandling. Så er nærhet viktig når det haster, når diagnosen er satt og når behandlingen tar tid. Også er det viktig med nærhet til øvrige aktører og primærhelsetjenesten, så mellom sykehuset og de her andre aktørene. Det er viktig at det fungerer, for at her skal det være noen overganger både ut og inn som skal fungere godt. Sykehus må ha et styre, og det kan være behov for å balansere ressursbruk og oppmerksomhet mellom det som går på det vi kan kalle blålys eller akuttfunksjoner, og som lett får oppmerksomhet, og tilbud til for eksempel kronikere som lett kan komme i skygge. Det her forslaget som fremmer nå, det tar opp i seg det at vi avgir høringssvar på en utredning, og at den selve realiteten i det kommer når det foreligger stortingsmelding, og den er lagt frem. Utvalget går utover det mandatet som på en måte er lagt, og legger frem et fjerde alternativ. Det er i og for seg et ganske sterkt signal. Prosjektleder peker på, skriver at man støtter Kvinnelandsutvalget, pluss at man fortsatt vil ha regional styring på sykehusene. Samtidig så sier jo Kvinnelandsutvalget at de lokale helseforetakene skal legges ned. Og det her synes jeg er litt vanskelig å gå for. Har ikke det endelige svaret på hvordan det her skal være. Og det er for så vidt greit på det her nivået i saken. Men jeg fremmer et forslag der vi ser at vi advarer mot det, mot å legge ned de forslagene. Så forslaget det er et tillegg til prosjektleder sitt første punkt, at AU for fellesnemnda vil advare mot å legge ned de lokale helseforetakene. Det andre punktet det er at AU mener at denne utredningen ikke gir et godt nok grunnlag for å konkludere om hva slags nasjonale overbygninger som skal velges. Og at en sånn nasjonal overbygning den må ivareta de nasjonale oppgavene
strategier og eierskap. Og så at det er viktig at de lokale helseforetakene har lokal legitimitet og god forankring og samarbeid med andre helseaktører, inklusiv primærhelsetjenesten. Og som siste punkt, som prosjektleders punkt nummer to. Dermed er forslaget fremmet, og det er et forslag fra KrF og på vegne av KrF og Arbeiderpartiet. Takk. Takk. Da har jeg Elisabeth Pølsen. Vær så god. Ja, jeg prøver også å være kort til en uhyre komplisert sak. Fra vår side så tenker vi at vi per nå, siden dette er en høring, går inn for innstillingen, men har med som et tillegg at på sikt bør styringen av de regionale sykehusene overføres til de nye regionene. Og at vi får lokalere styring av sykehusene, det tror vi vil være nødvendig på sikt. Så det er med vårt forslag til meg. Takk. Tommy Renås, vær så god. Ja. Først må man jo forstå hva er det som er svakheten med dagens struktur i forhold til hvordan vi har organisert oss når det gjelder sykehus. Hva er problemet? Og da ser vi at Legeforeningen har en rapport som heter «Mellom politikk og organisasjon» fra i fjor, 2016, hvor Paul Martinussen har undersøkt hva norske leger oppfattes som mest problematisk ved dagens organisering. Og det er hovedsakelig to funn som peker seg ut. Det ene er fravær av lokal, stedlig ledelse. Og det andre er da også som en konsekvens av det, at det er lange beslutningslinjer. Så sånn sett så kan man si at det utvalget peker på med å legge ned de lokale helseforetakene er feil medisin i forhold til det legerne selv har skrevet som resept. Og MDG, vi ønsker jo egentlig å avvikle de her dagens regionale helseforetak, som er fire stykker for hele Norge. Vi ser at det er da for mange nivå og for mye byråkrati. I 2012 så gjennomførte Senter for helseadministrasjon ved Universitetet i Oslo en undersøkelse av ledernivå i norske sykehus. De avdekket store endringer av sykehusene. Ved inngangen til reformen så hadde kun 13% av virksomhetene mer enn tre ledernivå. 10 år senere var bildet snudd på hodet. 94% hadde fra 4 til 6 ledernivå. Så sykehusene ønsker seg nærværende lokale ledere og korte avstander opp til nivået. Sånn sett så er den overbygningen i dag kanskje da ikke optimal. Vi ser for oss heller at man har flere regionale helseforetak som har funksjon i forhold til å avstemme det her med lokale fylkespolitikere, og som kan ta et samordningsansvar, men at man lar beslutningene komme lavere ned, og at man får mer, skal vi si, helse per krone enn byråkratiseringen som har skjedd de seneste 10 årene. Så vi har foreslått å avvikle de regionale helseforetakene i nåværende form. Vi ser for oss også å opprettholde de her helseforetakene. Vi ønsker da å oppnevne styremedlemmer og helseforetakene med kompetanse innenfor ulike deler av sykehusstyret, men også at sykehusstyrene bør ha representanter fra pasientsiden. Ja, kort oppsummert, vi tror at resepten eller medisin er pasientnære ledere for at man skal ha pasienten i sentrum i fremtiden. Fremmer du et forslag? Det er oversikt. 4 kulepunkt. Takk. Gunn Iversen Stokke, neste. Vær så god. Takk skal du ha. Jeg tror at det er frustrerende at de lokale styrene i dag, at de prøver å gjøre innsparinger som de blir pålagt av RHF. Men at når de har fått en gevinst, så blir det omfordelt til dem som ikke har klart å gjort de der oppgavene. I Senterpartiet er vi opptatt av et desentralisert sykehusvesen. Vi mener at dagens organisering fører til fusjoner og til sentralisering av tilbudet. Vi ønsker å styrke de lokale sykehusene og endre dagens modell med RHF, altså de regionale helseforetakene, og heller styrke de lokale helseforetakene med styrer som har fylkespolitikere oppnevnt i seg. Vi ser i dag at det regionale helseforetaksleddet, de har ikke politikere lenger med å styre, og det synes ikke vi er heldig. Lokalsykehusene tror vi må utvikles gjennom en slags
nettverksmodell der de selv er med å fordele oppgaver mellom de små og store sykehusene. Jeg skjønner jo at noen oppgaver kan ikke være på en annen enn universitet og sentralsykehus, men det er også noen lokaler som kan, de små sykehusene kan håndtere. Vi vil jo sentralisere det, vi må desentralisere det vi kan. Så derfor har vi et forslag i to deler. Fellesnemndas arbeidsutvalg vil endre de regionale helseforetakene og ta sykehusene tilbake til folkevalgt styring og offentlig forvaltning. Vi vil videreføre statlig eierskap, men overføre dagens regionale ansvar til folkevalgte sykehusstyrer. Det er flertallet valgt av og blant fylkestingets medlemmer. De her skal styre innenfor rammene nedfelt av Stortinget i en nasjonal helse- og sykehusplan. Fellesnemndas arbeidsutvalg vil at vesentlige endringer i sykehusenes oppgaver, virksomhet og tilbud må gjøres av Stortinget i en nasjonal helse- og sykehusplan som fremlegges hvert fjerde år etter modell av nasjonal transportplan. Denne må sikre politisk styring av sykehussektoren og ansvarliggjøring av Stortinget i sykehuspolitikken. Da er det fremme. Takk. Takk skal du ha. Da har jeg Maj-Britt Lagesen som siste inntegnet, og anser da debatten som over, hvis ikke noen som ønsker ordet etter det. Maj-Britt Lagesen, vær så god. Ja, takk for det der. Her er jo som dere nevnt en NOU, og det har kommet ut med en fjerde modell, altså, som ikke var mandatet i utgangspunktet, men så var en kanskje en ordre om å sentralisere, og så har flertallet i utvalget landet på det at man faktisk vil fortsette med en regional organisering, og det er det viktige her. Og så er det sånn, når du leser rapporten, så kan man jo oppfatte at hvis man går kun for prosjektleders innstilling, så kan man tro at man også har tatt standpunkt til hvordan dette her skal organiseres etter hvert. Og det er jo en diskusjon som kom i den nevnte stortingsmeldingen som Karin nevnt. Så vi imøteser den debatten veldig. Vi har ut tatt noe, altså man vet jo ikke hvordan man ønsker at dette skal bli. Og da mener jo vi at det er viktig at man ikke tar den debatten på nåværende tidspunkt, men at det kommer på riktig tidspunkt i prosessen. Så selvfølgelig så støtter vi det forslaget som kommer fra KrF, som vi er med på. Ja. Takk. Da har vi fått en hel rekke forslag på bordet. Jeg tror det er fem i tallet, i tillegg til innstillingen fra prosjektleder. Nå er jo forslaget fra Arbeiderpartiet og KrF egentlig bare en justering av, men, altså noen tillegg til prosjektleders innstilling. Så jeg foreslår at vi tar forslag for forslaget, og så ser vi hvordan vi ender ut til slutt. Er det greit? Begynne med forslaget fra SV. Kan det være riktig? Får vi det opp på skjermen? Alle er kjent med det forslaget. Det er der. Og da gjør vi det sånn at den som støtter SVs forslag viser det med stemmetegn. Resten forholder seg i ro, og det stemmes. Da falt det forslaget da det fikk en stemme. Så tror jeg vi tar forslaget fra Senterpartiet. Det var jo et ganske omfattende forslag der man er tydelig på hva man ønsker for fremtiden. Det er på skjermen der. Så gjør vi det sånn at de som ønsker å støtte Senterpartiets forslag viser det med stemmetegn. De som ønsker å stemme imot forholder seg i ro, det stemmes. Da falt det forslaget da det fikk fire stemmer. Jeg stryker litt. SV har vi tatt, Senterpartiet har vi tatt. Skal vi da ta forslaget fra Miljøpartiet og Tommy Reinås opp til votering? Et forslag i fire punkt. De som ønsker å støtte det forslaget viser det med stemmetegn. De som ikke støtter forslaget forholder seg i ro, det stemmes. Da falt det forslaget, da fikk en stemme. Da er det store spørsmålet om vi tar det tilleggsforslaget som Venstre hadde. Eller blir det feil da nå? Det er et tilleggsforslag til prosjektleders innstilling. Har jeg oppfattet det rett da, Elisabeth? Ja. Det støtter også innstillingen. Ja. Det kan stemme bare over tillegget. For seg selv, den som støtter tillegget, hvis det stemmer det. Ja.
Da gjør vi det sånn. Den som støtter det tillegget, viser det med stemmetegn. Den som ikke støtter det, forholder seg ro, og det stemmes. Da falt det forslaget, da det fikk én stemme. Så har vi forslaget fra Arbeiderpartiet og KrF, der innstillingen, altså prosjektleders innstilling punkt 1, står som den er. Så er det et tillegg der på... Så det er et tillegg til punkt 1, og så er det et nytt punkt 2. Og så er det et forslag da, om at prosjektleders punkt 2 blir punkt 3. Da gjør vi det sånn at den som støtter det forslaget fra KrF og Arbeiderpartiet viser det med stemmetegn. Den som ikke støtter det forholder seg ro, det stemmes. Og da fikk det forslaget flertall, da det fikk altså noen tall. Minus 2. Minus 3. 12 stemmer. Og så er det vel også riktig at vi da tar opp prosjektleders innstilling til slutt. Er det tatt? Nei, det er ikke det. Hva har Høyre fått lov til å stemme for det dere får? Nei, nei. Har lov til å stemme for det dere får? Nei, så derfor så tenker jeg at det vil dere gjerne gjøre. Jeg oppfatter jo at dere kanskje støtter prosjektleders innstilling, så da tar vi også den opp, og dem som støtter prosjektleders innstilling i dette tilfellet viser en samme gang, men som ikke støtter det forholdet seg ro. Og falt den da fikk tre stemmer. Da har vi en vedtak i saken. Går vi videre til neste sak. Mandat for utredning om ny felles zone, takst og produktmodell for kollektivtrafikken i Trøndelag fra 2018. Vi har en innstilling fra prosjektleder i to punkt. Dette er jo en sak der vi skal gi klarsignal til å sette i gang et arbeid. Vi skal jo på ingen måte konkludere med noe som helst der. Og det er jo en sak som også henger sammen med den kollektivsaken som vi skal behandle i arbeidsutvalget og fellesnemnda i april. Da åpner jeg for debatt. Ordet er fritt. Da har vi Karin Bjørkhøg først. Elisabeth Pølsen, Pål Sættereden. Karin Bjørkhøg, vær så god. Takk for det, leder. Jeg synes det er en god sak og en god beskrivelse her. Og det kan synes som at det fremgår veldig klart av saksfremlegget hva som er hensikten. Og det her er jo altså et mandat. Det er ikke noe vi diskuterer hvordan det her skal se ut, men vi gir et mandat til en utredning. Det tror jeg er viktig å ha med seg. Men jeg har lyst på å foreslå en presisering på det her, og det at målet skal faktisk være en forenkling av dagens takst- og zonesystem, sånn at det blir enklere og mer oversiktlig for brukere. Da er målet veldig klart. Det blir mindre enn 800, og det er helt nødvendig. Så det tror jeg. Da er forslaget fremmet på vegne av mange. Arbeiderpartiet, Senterpartiet, SV, Miljøpartiet, De Grønne og KrF. Takk for det. Elisabeth Pølsen. Ja, jeg har lyst til å si at jeg synes ja, det er en bra sak og det er en viktig sak, men jeg synes at forslaget til vedtak, sånn som det ligger her, det gir ikke meg noe trygghet til hva jeg egentlig stemmer for jeg skjønner at det kommer andre forslag inn her for å presisere hva det egentlig dreier seg om. Den her, sånn som forslaget til vedtak ligger, så er den for åpen egentlig. Det står at vi skal godkjenne det mandatet som egentlig ikke kommer helt tydelig frem her, og så står det at vi skal betale for det. Og jeg synes at det er litt uklart, så jeg ser frem til at det kommer noen presiseringer til det vedtaket. Og jeg er enig til at jeg synes saken er god, men akkurat forslaget til vedtak ble litt for tynt for meg, så jeg ser frem til litt tydeligere forslag. Takk. Ok. Pål Sættereden, vær så god. Ja, det er der. Det står jo i overskriften at det skal være et mandat for utredning av ny felles zone, takst og produktmodell for kollektivtrafikken i Trøndelag. Jeg synes det var litt vanskelig å lese helt tydelig hva er mandatet, altså hva vil vi med dette her? Hva vil vi med denne her saken? Hvordan mandat får dem? Det synes jeg faktisk man bør være litt tydeligere på når man gir fra seg et mandat, og i hvert fall et mandat som er beregnet til å koste 2,5 millioner, så synes jeg vi burde faktisk som politisk nivå være litt klarere med hva vil vi at skal utredes, og hvilken retning vil vi at dette skal gå i. Vi skal altså godkjenne organisering av arbeidet, og i den så
sammenheng så hadde i hvert fall vi sett for oss at vi måtte være litt tydeligere på det. Det første er at vi ønsker et nytt punkt nummer to. Det er jo litt likt det som KrF la frem her da. Men altså, brukernes et krav til mobilitet må være førende i arbeidet, og det skal fokuseres på å tilby helhetlige løsninger. For eksempel, hvis du da starter på Rørvik og tar hurtigbåt, først en strekning, og så tar du buss inn til Trondheim. Hvilket rabatteringssystem ønsker vi at det skal være da? Det står ingenting i det mandatet vi gir om at det skal utredes noe om det ønskes at det skal være en kombinasjon av ulike transportmidler. Det synes jeg har vært en naturlig signal gitt at det var noe vi ønsket. Det gjelder ikke bare fra Rørvik som er naturlig, det gjelder for eksempel fra Fosen også, der du har en kombinasjon med at du kan ta buss til hurtigbåten, og så tar du hurtigbåt, og så tar du buss i byen. Hvordan skal vi se for oss et rabattsystem som gjør at folk foretrekker kollektivt ut fra det? Det ønsker vi da, å ta bort i utred, og det synes vi er greit å gi et signal om. Hvis ikke så tar man å utrede egentlig litt ut fra sånn som det er i dag, sånn som jeg leste saken, og da kanskje man ikke får utrede det som er mest hensiktsmessig i forhold til en fremtidig struktur. For eksempel tar du hurtigbåt som tar cirka en time, så koster det 250 kroner hvis du er en voksen person som tar det. Hvis du da er flere voksne i dag, så begynner det fort å bli interessant å heller ta en billøsning i stedet for å ta en båtløsning. Og da må du finne en løsning som er sånn at man velger det kollektive framfor det individrettet som da vil være en bil, når det er mulig. Så vi har i punkt 3 da, så har vi også tenkt å gi litt klarere føringer i det mandatet, som jeg synes var litt vagt. Det ene er at man ønsker at man skal utrede det her med å gi muligheter for rabatterte reiser som inkluderer ulike transportmidler. Det var egentlig satt opp i 4 punkter, så det ble litt sånn uryddig på mailen og planen. Det var det jeg var innom i stad. Foreslår løsning for billetteringssystem som er enkel og fremtidsrettet. Det står jo for så vidt, men det tror jeg er veldig viktig at vi er tydelige på i mandatet. Så mener vi også at tilbringertjenesten må tas med i utredningen. Hvordan skal den kombineres opp mot et zonesystem og rabatteringssystem? Om ikke annet skal den stå helt for seg selv? Altså, jeg synes vi må se noe om at det har vi forventning om at utredes i dette her, for det har faktisk betydning i forhold til zona og prinsipper på hvordan vi tar dette her videre. Og det siste punktet som vi ønsket å presisere var at man kommer med forslag til løsninger som kan knyttes opp mot tog, og om ikke annet så i hvert fall få avklart hva er problematikken rundt det. Hvis du tar buss fra ned til Steinkjær stasjon og så tar på toget, er det noen muligheter for å få til noen gjennomgående rabatteringsordninger på det? Og er det vilje til å gjøre en sånn type løsning? Det har jo betydning for hvordan man ser for seg at et fremtidig system for det her med takster og sånt skal være. Og det her, alt det her er jo ting som er veldig viktige for hvis man i et distrikt skal gå inn og få brukt kollektivt. Så i og med at når forslaget til vedtak viser til et mandat, og teksten ikke er tydelig på hva mandatet er, så synes vi det var naturlig å prøve å presisere det litt. Vi hadde jo egentlig håpet at vi kunne få en diskusjon rundt bordet som tydeliggjør hva mandatet skal være. Hvis ikke så blir det litt utydelig, sånn som vi vurderer det. Takk. Da er det Anita Gilde, neste, deretter Kirsti Leirtrø. Er det noen jeg har oversett? Ja, leder. I prosjektleders konklusjon så står det at ambisjonen vår må være å forenkle systemene sånn at vi i Trøndelag kan velge mellom kort eller mobiltelefon når vi reiser. På buss, båt, trikk. Og da mangler det tog. Da kommer mitt hjertesukk. Så jeg håper dere etterpå vil støtte punkt 3. Fordi at jeg synes når vi nå skal finne et helhetlig forenklet system, så synes jeg det er nesten litt komisk at ikke vi har med tog. I 2017, jeg vet at det er knyttet noen problemer opp mot teknologien i forhold til dette her, og det synes jeg er merkelig. I 2017 så skal det være mulig å finne løsninger frem til avklaringene rundt togbanen er gjort. Jeg vet at flere vil ta toget hvis dette kommer i boks. En app vil gjøre at det blir lettere for oss å reise.
Jeg en sånn person som reiser med toget av og til hvis jeg har mulighet. Men jeg kommer aldri til å skaffe meg T-kort for å få rabatten på tog. Fordi at jeg bruker mobilapp til vanlig, og jeg tror at, nå er ikke jeg sånn veldig ungdomlig av meg, men jeg tror de fleste ungdommene bruker mobilapp i dag, hvis de har mulighet. Så jeg skulle ønske at vi kunne ha tatt også og knyttet tog inn mot dette her, i større grad. Hvis det blir enkelt å bruke, så bruker folk det, og det må være kjempelurt å få folk til å ta mer tog. Takk. Da har jeg Kirsti Lersjø, vær så god. Ja, jeg synes det her var et greit notat, og det er jo helt åpenbart at de takstsonene vi har i dag, er det ikke noe særlig hensiktsmessig å videreføre, og i Sør-Trøndelag har vi jobbet med takstsona ganske lenge, men vi har vel lagt det til side noen gang. Det er ikke helt enkelt å finne og ryddig måte, i hvert fall har ikke vi klart det så langt. I notatet så står det, eller i saksframlegget så står det at det som er overordnet, det er at vi skal med en løsning få til å velge kollektiv framfor bilbasert. Altså det er det overordnet målet med hele kollektiv satsningen vår. Og så er det forskjell på Trondheim og region i ulik karakter. Her er det nevnt flere ganger her med tog, og det har vi jo gjort flere henvendelser nasjonalt med at vi ønsker å ta over kollektiv, altså persontransport på tog. Nå er vi jo i en situasjon der tog skal ut på anbud i Trøndelag, og det gir jo en helt annen føring og mye mindre muligheter til å ha det som en gjennomgående billettering. Så det bør vi jo peke på oss selv og si at vi er nødt til å gjøre noe politisk for å få det som en del av en totalpakke for Trøndelag. Og det er et viktig område. Det er i blodåret, like som E6-en er gjennom hele Trøndelag. Og her med gjennomgående er også nevnt som en, altså det med overgang fra buss til båt. Vi har det jo sånn i dag. Jeg har et periodekort som brukes på buss på Fosen, hurtigbåt over Trondheimsfjorden og buss i Trondheim. Sånn at jeg antar at det er videreføringen. Så for oss så er det tilleggsforslaget som Karin Bjørkhaug fremmet, er det vi mener er godt nok til der vi er nå, og så kommer vi tilbake til det. Fordi at en ting er rabattstrukturen og zoneinndelingen, men det er også hvor skal det, altså hele kollektivutredningen, en viktig sak i april. Da har jeg Tore Sundvik som siste inntegna. Sitter Thomas Holm? Thomas er bivaring. Beklager, er Thomas egentlig før deg? Nei. Det aner meg. Men da blir det Tore Sundvik, og så blir Thomas Holm etterpå. Vær så god, Tore Sundvik. Så på han Thomasen og dere på han, ja. Nei, altså, det er jo mulig å gå fra 818 zoner til, tipper jeg, 3-4 zoner. Du kan ikke ha én zone, og det er rett og slett fordi det er helt spesielle ting knyttet til den delen av Trøndelag som kjører mest buss. Det er Trondheim. Det er, mye nå, 26 millioner reiser i Trondheim. 26 millioner reiser i Trondheim. I Nord-Trøndelag så er det 3,7 millioner reiser, og da er det 700 000 som er rutereiser, resten er skolekjøring. Så i Trondheim så er det da 26 millioner kroner reiser av det som er 700 000 i Nord-Trøndelag, og tilsvarende bildet er utenfor Trondheim i Sør-Trøndelag. Så rutekjøringa, og det vi diskuterer nå er jo taksten på rutekjøringa på de 700 000 reiserne i Nord-Trøndelag. Men så ligger jo å ta det litt, for du har jo ikke med toget. Som jeg sa når vi var på Trøndelagsmøte, så er jo toget er superbusslinja gjennom Trøndelag. Superbusslinjene er jo de linjene vi mater inn til dem som har stor kapasitet og som går med faste frekvenser, som har god fremkommelighet og som kommer frem når de skal komme frem, så mater vi inn til dem det vi skal gjøre i Trondheim. Samme med toget er det vi skal mate inn til på pendlingen gjennom Trøndelag, og det tror jeg faktisk det fortsatt er mye å hente på. Det går an å, ikke minst for Stjørdal og bynære områder og imellom byene i Nord-Trøndelag, så er det mye å hente på det.
også sørfra. Men det som er utfordringen med å gå ned til 3-4 takstsoner, er at toget er ødelagt. For hvis vi går over til, la oss si da, 3 takstsoner, eller 4 takstsoner, så kommer prisen til å stupe på de her 700 000 reisene utenfor Trondheim i Nord-Trøndelag, og det er tilsvarende i Sør-Trøndelag. Og det koster ikke så mye, for det er nesten ingen som kjører. Og det er ikke noe fare for at det er noen som kommer til å gå bonanza med å kjøre buss, hvis det blir kjempebil å kjøre buss fra Rørvik til Røros. Altså det skjer kanskje en gang hvert tiende år, og det greier vi. Og det koster ikke noe mer, eller for bussen går jo lav. Så det er ikke noe å ta på, det er ikke det som kommer til å koste. Men det som kommer til å være kostbart er at vi har nødt til å kjøpe inn mange flere busser. For at når prisen stuper på buss mellom Steinkjær og nabobyene, så kommer kravet til å komme opp på buss fra Steinkjær til Trondheim. Og den prisen kommer til å være en brøkdel av prisen på toget. Og da kommer alle sammen som kjører tog i dag, kommer til å gå over til å kjøre buss i stedet. Selv om det er litt mer ubehagelig, så er det jo, tar det jo kortere tid. Sannsynligvis. Og det kommer til å være råmykke billigere, og i hvert fall hvis du gjør det her jevnlig. Og da må vi kjøpe flere busser, for det kommer til å være bussene blir full. Fyll opp. Og da tenker jeg at det er ikke et problem, for å bare lage en avtale med NSB. Ja, det har dere forprosjektet. Man har forsøkt å få spurt NSB om å finne ut hvor er det passasjerene går på, og hvor går de av, og når reiser de, for å få en oversikt over det. For da må du bare lage takstsystem, eller kostnadene med det. Og det kan man få tak i talene på hos Statistisk sentralbyrå, for det var en melding. Men så må vi også vite hvor mange er det som har periodekort, og hvor mange er det som har sånne klippekort, altså du betaler litt mindre her. Nei, det nekter jeg NSB å svare på. Så da tenker vi at nei, da må vi jo spørre statsråden, for han må få svar på det. Så da fikk vi jo Karanne Tung i transportkomiteen, da spør statsråden sitt skriftlige spørsmål om det. For vi må vite det. Hvis du skal kunne bruke T-kortet ditt, eller mobilen din da, på tog, som jeg mener. Men statsråden får samme svaret, at nei, det her, NSB er en konkurransesituasjon, så det her er hemmelig, så de kan ikke fortelle det. Så vi aner ikke hva det kommer til å koste oss hvis vi lager tre zoner, og vi synes at toget skal være en del av det. Jeg mener, det er helt meningsløst om toget ikke er en del av det. Så det som jeg tenker, det er jo det avgjørende argumentet, for at den som skal kjøpe kollektivtjenester med lokaltog, når det nå går ut på anbud, det bør jo være vi. For da kan vi se sammenhengen igjen, da kan vi si at vi lager tre takstsoner, for eksempel, eller fire, eller hva det blir. Og så inkluderes toget i det. Sånn at vi får flere til å kjøre tog, og vi kan mate inn mot toget. Men hvis ikke det skjer, så vil resultatet være det, at vi havner i samme situasjon som Ruter i Oslo. De betaler, er det 100 millioner kroner i året til NSB, for å ha samme taksten. Og den kjenner jeg, den sitter langt inn, altså. I hvert fall når vi ikke får vite om hva den reelle kostnaden er. For det vil ikke de dokumentere, for det regnes da for å være interne konkurransemessige hensyn. Så det som kan virke hele dette takstsystemet her, er at vi kan jo ikke lage et takstsystem som inkluderer det reisemidlet som flesteparten bruker i Nord- og Sør-Trøndelag, altså utenfor Trondheim til innpendling. Så det her er liksom til alle, det er sånn note to ourselves, at her må vi få partiene våre på Stortinget til å få fart i enten som NSB lever ut tallene, det er sikkert vanskelig med at nå skal de konkurrere. Hvis ikke, så må rett og slett det her kunne inkluderes. Det er jo ikke noe forskjell på om vi kjøper tjenesten fra NSB sitt busselskap Nettbuss, eller om vi kjøper det fra NSB direkte. Det må være hipsom, eller hvem det nå blir da, som vinner anbudet. Det må integreres. Jeg mener det er helt avgjørende for å sy sammen Trøndelag og bo arbeidsmarkedet. For det er over 40 minutter, så er det tog vi pendler med. Takk. Replikk. Vær så god, Tommy, gleder oss. Det er jo ganske utrolig da med NSB. Det er jo ett spor, og det er ett tog. Det er jo ingen konkurrenter av NSB. Jeg vet ikke hva de heter i hvert fall, som kjører tog i fylket. Hvis man ser isolerer det, så er de jo monopolist. Hva monopolist? De skal ut på anbud nå. Det var de, vet du. Ja. Ferdig? Er det sånn at du... Ja, jeg har behov for å se noe, før vi til å slappe den tommen hadde. Ja. Bare helt kort. Ja, takk. Vi er selvfølgelig klare over at toget er viktig, og vi gjør det vi kan for å avklare det. Nå er det vanskelig. Hele jernbanen ble omorganisert for en måned siden.
Vi har et møte med en tur AS, et nystartet selskap som da skal ansvare for å selge billettene på jernbanen på alle jernbanestrekninger. Det har vi på fredagen, felles for Nord, Sør-Trøndelag og ATB. Så der blir vi i hvert fall kjent med dem og for hvordan de tenker. Vi hadde siste kontakten med han som er prosjektleder for konkurranseutsettinger på det var fredagen, så var vi og en jevn dialog med han, og det er jernbanedirektoratet, og det er en del av det som han leder, som da skal gjøre avtaler med fylka om eventuelt kjøp av tjenester for å kompensere for ulike billettpriser. Og det er helt klart, Trønderbanen burde ha vært på lokaltaks, og så kan jeg bruke nasjonale taksen på andre banestrekninger. Men det aner vi ikke om vi får til, men vi er i da den dialogen vi kan. Så vi påvirker ikke det her i hele tatt. Og så er det 10 måneder og 25 dager til det her skal være ett takssystem. Og vi greier ikke å ta inn noe mer enn det vi styrer selv, og det vi styrer selv er kollektivtilbudet vårt. Så derfor er det kun det som er tatt inn. Det er også sagt at vi må håndtere skoleskyss for seg. Nettopp av den grunnen at vi kan ikke gjøre det her for komplekst for å greie å ha felles takster fra første til første. Billettsystem kommer i ettertid. Dette handler kun om å redusere antall zoner, så vi gjør det enklere å få felles takster. Og få det så enkelt at vi kan tilby alle å betale med mobiltelefonen sin i tillegg til T-kortet, sånn at det blir robust nok. Så at hvis noe ramler ut, så har du et alternativt tilbud. Og det gjelder for hele Trøndelag. Så det blir en liksom minimumsløsning for å få det her på plass på under 11 måneder. Takk. Da er det Thomas Iver Hallem som er neste inntagende, og den siste, så vidt jeg har registrert, påsatt reden etter det. Thomas Hallem, vær så god. Ja, jeg synes jo Solheim beskrevet litt bra, og på mange måter at vi har jo muligheten til å håndtere det vi har kontroll på selv, og så får vi forholde oss til NSB og det som Stortinget bestemmer rundt det og muligheten til å påvirke. Rundt i det daglige, så om du har to apper, så går det jo greit. Vi har mange apper på telefonene, men det rent og rett problemet med at vi på mange måter risikerer på at alle kjører buss i stedet for de skulle ha kjørt tog, det er jo det som egentlig er utfordringen. Så tenker jeg jo det at kollektiv strategien vår i Trøndelag også har litt sammenheng med tilbud som kommer. Fordi at i dag så er det i realiteten ikke et kollektivtilbud på mange plasser i distriktene, når du på mange måter har et tilbud gjennom skoleskjøssen. Fordi at de fleste begynner på arbeid før, og ferie hjem senere. Og det er på mange måter møter vi jo senere ut i Teigen på vurderingen på hvordan vi skal legge opp her. Så det at vi får færre zoner som gjør at det blir mer attraktivt og for så vidt reise langt, det synes jeg er fornuftig, som gjør at vi kobler Trøndelag bedre sammen med det. Og at det er gjort et grunnig arbeid på dette her i de to administrasjonene før, som gjør at henne setter dem jo å ha relativt god kontroll på. Så det forslaget som på mange måter ligger fra våres side, det tror jeg heller, og kunne jo på mange måter vært besnærende og virme på det som Høyre tar opp rundt bestillingstransporten, men jeg er usikker på om det er nødvendig utifra det som ligger rammene for zone- og takssystemet og billettsystemet, om det er nødvendig å ha med inn i den saken her, om det heller kommer som en egen vurdering rundt kollektivtilbudet i Trøndelag, som kommer litt gjennom utredningen til ATB og inn til våres møte i april. Takk. Da har jeg påsatt reden, og Torge Sjøm har sett strek under Pål Sæter Eden sitt innlegg nå. Pål, vær så god. Ja, jeg synes det er interessant å høre betraktningen av det med tog og så videre. Og skulle ønske vi kom til en situasjon der det var så mye reisende med kollektivt, at det var det som var problemstillingen i dag, som var problemstillingen beilt på motsatt side. At det er for få reisende med kollektivt, så vi får håpe at vi kommer ut at det blir på en måte av det man skal diskutere. Det som vi hadde ønsket det var jo det at når man skal gi et mandat ifra seg, så må man se noe om retningen man ønsker at dette skal gå. Det synes vi var viktig å prøve å presisere litt det som vi har tatt med i hvert fall er ting som vi ikke mener er veldig tydelig i det mandatet da, som man kan lese seg frem til ligge i saksomlegget. Det er jo sånn at jeg har ikke registrert det at hvis jeg tar hurtigbåt og går over på buss, at det er noe overgangsorden i Norddelen av fylket i hvert fall. Sånn at det er kanskje en ting som blir tatt med i det totale bildet. Jeg vet før
før man fikk felles billetteringssystem med ATB, så kunne du kjøpe deg et kort på en ferie i Nord-Trøndelag, og så fikk du bruke det rabattkortet om du da valgte å kjøre på en annen strekning. En veldig fleksibel og god løsning, at hvis du skulle til Gjøa for eksempel, så kunne du bruke samme kortet som du allerede har kjøpt. Nå så må jo alle kjøpe et kort for den strekningen du tenker å reise. Noe som på mange måter gjør det dyrere om du kjøper en fleksibel løsning for ferietransport, for eksempel. Helgelandskysten har det jo sånn som de hadde i Nord-Trøndelag før, med at man betalte kortet en plass på et feriestemann, og så får man bruke det andre plasser. En veldig fleksibel løsning som også er veldig distriktsvennlig. Der har de også hatt prøveprosjekt med at alle passasjerer i bilen fikk reist gratis. Noe som gjorde at i hvert fall for min egen del, når jeg skulle reise nordover, så var det å kjøre med tre ferger, for at det ble mye billigere å kjøre tre ferger og 20 mil, i stedet for å kjøre om E6 og kjøre 35 ferger og slippe 35 mil og slippe ferger. Så det er jo mange måter å gjøre det her på. Vi hadde jo et ønske om det at når man skal gi fra seg et mandat, at man prøver å si noe om hva ønsker man å få utredet. Og nettopp med det at man ønsker å få flest mulig over på kollektivtransport. Så jeg håper jo det at jeg kan ikke se at det er noe sprengstoff i det vi foreslår. Jeg håper at det er på mange måter et grunnlag for å kan få større støtte enn bare vi som fremmer forslaget. Takk. Ja, takk. Da har jeg Torgeir Strøm, og så har jeg Guro Angell Gimse til slutt. Ja, jeg tror han Thomas Hallem her sa noe som er veldig viktig, og det er at det er bare det vi er selv som vi på en måte har kontroll over, og det burde jo egentlig være det som var situasjonen rundt all kollektivtrafikk. Det var jo det at fylkeskommunen skulle ha eid det selv og hatt styring med det, og ha kunnet lage systemer som tjente folk i et Trøndelag. Og så toget nå, privatiseringen av toget er jo et kroneksempel på hva som ikke tjener folk flest. Når høyresiden nå privatiserer jernbanen, så er det for at det skal tjene privat næringsliv. Men det tjener ikke folk flest, for det bare gjør det mye vanskeligere å lage billetteringssystem som gjør det at det skal bli billigst mulig for folk. Så derfor så synes jeg dette er et godt eksempel på at det som burde være målsettinga, og som bør være målsettinga egentlig, det er at fylkeskommunen skulle legge alle transportmidler, sånn at det kan tjene folk i Trøndelag best mulig. Takk. For det, da er det Guro som siste inntegnet. Vær så god. En presisering oppimot forslaget vårt, der vi har skrevet om mobilitet og helhetlige løsninger. Det ser ut som det her takst- og produktmodellsystemet skal ta høyde for, det er mer kollektivtakster på selve kollektivtilbudet. Men hvis du skal tenke mobilitet, som vi har hørt veldig mye om den siste tida, så må man også ha ordninger for parkering, som kanskje kan gå inn på samme system. Kanskje muligheter for å plukke opp en sykkel i byen på samme system. Så det er også noe som det her systemet kunne ha sett på og hatt som et oppdrag. Takk skal du ha. Da er det kommet inn forslag her, og da er det et spørsmål til det forslaget fra Høyre, FRP og Venstre. Er det å oppfatte som et helhetlig forslag, eller går det an å stemme punktvis? For dere har jo oppfattet jo at dere har sammenfallende standpunkt som innstillinger i både punkt 1 og punkt 2 egentlig, bare at dere fyller på med to nye punkt. Sånn at det går an å avstemme punktvis. Og så er det et forslag fra Arbeiderpartiet, KrF, Senterpartiet, SV og Miljøpartiet De Grønne, som er et tillegg til prosjektleders innstilling, som man kan stemme over til slutt. Da. Går det bra, Karin? Ja. Ok. Da begynner vi med det som er lagt fram for oss som prosjektleders punkt 1. Det oppfatter jeg er noe som de fleste egentlig har sagt at man støtter, men de som støtter prosjektleders innstilling i punkt 1 forholder seg ro. De som stemmer mot det, viser med samme tegn. Det stemmes. Da ble den enstemmig vedtatt. Og så har Høyre, FRP og Venstre forslag til et nytt punkt 2. Så foreslår jeg at vi stemmer over det. De som støtter forslag til nytt punkt 2 viser det med stemmetegn. De som er mot forholdt seg ro, det stemmes. Da falt det forslaget da det fikk 4 stemmer.
Så har de samme partiene et forslag til nytt punkt 3. Da stemmer vi over det. De som støtter forslag til nytt punkt 3, viser det med stemmetegn. De andre som da stemmer imot forholder seg ro, det stemmes. Da falt det, da det fikk 1, 2, 3, 4, 5, 6 stemmer. Og så er vi på det som i innstillingen er prosjektleders punkt 2, men som forslaget fra Høyre, FRP og Venstre ønsker som et nytt punkt 4. Hva med det? Vi stemmer over det. De som støtter det forslaget, som er altså prosjektleders punkt 2, forholder seg i ro. De som er mot, viser med stemmetegn. Da blir det enstemmig vedtatt. Og så er det et forslag til et tillegg fra Arbeiderpartiet, KrF, Senterpartiet, SV, Miljøpartiet De Grønne, som vi har på skjermen der. Målet med utredningen er å forenkle dagens takst- og sondesystem, og så videre. De som støtter det forslaget, viser dem stemmetegn. De som stemmer imot, forholder seg i ro. Det stemmes. Og da blir det enstemmig vedtatt. Ok, da er vi ferdig med den saken. Nå går vi videre til neste sak, som heter videre arbeid med fylkesplan, spissing av tema. Og der er det forslag til vedtak at saken tas til orientering. Jeg åpner for debatt. Ordet er fritt. Torge Strøm, vær så god. Ja, innholdet i saken her rundt viktigheten av å prioritere det her med samlingen av Trøndelag. Sitat sagt, å knytte fylke sammen praktisk og i overført betydning er derfor fylkesplanens viktigste oppgave. Det er nok helt sant og bra. Og det er for så vidt bra også at den her prøver å spisse ting rundt fylkesplanen. Men det er et annet område som jeg mener også bør spisses og undersøkes, og det er dette her med økologisk bærekraft. Igjen i notater fra fylkeskommunen så er det en oppramsing av dette her med sosial og kulturell bærekraft, økonomisk bærekraft, og det er ikke tilfeldig at økologisk bærekraft kommer til slutt. Det gjør gjerne sted. Og jeg tenker det at da fylkeskommunen og saksbehandlerne i fylkeskommunen tenker jeg har fått så mange innspill rundt det her med viktigheter, rundt det her med klima, miljø og økologi, at det skal være overordnet, at det snart må komme inn når en lager utredninger. Fra SVs side i alle fall da, så er det sånn at det med økologisk bærekraft må være det helt overordnet. Og så baserer inn økonomien og det her med sosial og kulturell bærekraft på bakgrunn til det helt overordnet som den økologiske bærekraften. Så derfor så fremmer SV og Miljøpartiet De Grønne et forslag som heter: AU vil understreke viktigheten av at klima, miljø og økologisk bærekraft skal være et overordnet, gjennomgående og grunnleggende tema i fylkesplanen. Takk. Takk for det. Da er det Thomas Iver Hollheim, og så er det Elisabeth Paulsen. Er det noen jeg har oversett? Ja, vi har fremmet et forslag fra SV, Miljøpartiet Grønne, KrF og Senterpartiet og Arbeiderpartiet, som går på egentlig en litt mer spissing av hva vi mener rundt den saken der, at vi ikke bare tar den til orientering, men at vi tilslutter oss til vurderingen som gjort i notatet, fordi at det er jo gjort et godt resonemang som ender opp i en konklusjon på at vi setter fokus rundt senterstrukturene og kommunikasjon, som jeg synes det er veldig godt redegjort for hvorfor vi er, og som jeg tror er helt vesentlig for at vi skal lykkes med å bygge Trøndelag. Så derfor så fant vi ut at vi kom med den forslaget til vedtak fra de partiene der. Takk. Nå
Elisabeth Paulsen, vær så god, så har jeg Tommy Reino som siste inntekter. Ja, takk, da er det tre ting. Jeg var lurt på det, om det faktisk var mulighet for å få en bitteliten orientering om den spissen. For jeg synes at det er fryktelig mange ord i den saken her, og jeg synes at det er litt vanskelig å finne akkurat to the point, what is it. Når det gjelder forslagene som er fremme, så tenker jeg at det å gi sin tilslutning, det ligner jo veldig på det å ta saken til orientering, så jeg ser egentlig ikke noen motforestillinger mot det. Og når det gjelder forslaget fra SV og Miljøpartiet, så tenker jeg at det er jo en problemstilling som jeg tror man har snakket om ganske mange ganger, så at det er inne, og det står også i papirene, slik jeg ser. Så spørsmålet er, skal man stemme for det fordi at det er lurt, fordi selv om det står der, eller skal man la være å stemme for det fordi at det er lurt og fordi det står der? Så det er litt vanskelig akkurat det. Men jeg lurer på, går det an å få 5-6 ord om spissing av saken? Forsøkleder, vær så god.